Har det vært det? Der, vet du. 3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Tommy Kristiansen. Tusen hjertelig takk. Det sambygning og greier, vet du. Ja, ja. Jeg jo for så vidt modøl, så jeg kommer liksom ikke unna det, selv om du... Hva kjente stevningen var dårlig der? Nei, jeg furnesing på min hers nå. Vokser ja. Opp I målven, da. Fra gammelt da, så var det ikke bare å være furnes... Altså, vi kan prate på liksom der... fremmedfrykt eller rasisme noen dag, men altså før I verden, så kom det fra forskjellige bygder, så smakte det. Ja, ja, ja. Ja, det hadde ikke med fargeøra, det var bare kom det fra annen bygd. Det helt riktig. Alle vi som har oppvøkst med bygdefester, vi vet at reiser du på Åsheim, så møter du en Åsmarking. Fritt vilt. Det ikke helt bra, vet du. Nei, da skjer det ting. Sånn det. Vi har egentlig, ja, det blir som vanlig, dette dreier jo øst og vest, Men vi har et par topics. Du har både erfaring og mye meninger rundt det med gutter og jenter, men spesielt gutter som dett utenfor skolesystemet, og noen tanke på hva det som skjer. Og så har du også en del tanker rundt det med kreft. Det riktig. Men mye prosent var det til gutta som datt utenfor skolesystemet nå? Nei, altså de som dett utenfor den prosentsatsen har jeg faktisk ikke helt I huet, men det noe som helt klart at gutter generelt sett dett ut noe mye mer enn jenter. Så gutta hardere belastet der på å bli tapere, som de kalte gamle der? Ja, ja, uten tvil, og undersøkelser nå helt nylig, ikke sant? Som en Thomas Nordahl, altså gutta, de som driver med skoleforskning, da, ja. De sier vel det at... gutta får generelt 10% dårligere karakter, eller jinten, okay. På når de blir vurdert I skolen med en lærer. Mens dersom de, altså på de her forferdelige nasjonale prøvene, vet du. Jeg gikk ikke til å si navnet en gang. Nei, det er helt tvert, men der er det likt. Kan vi pipe det? Ja. Få det vekk. Ja, sensorere. Ja. Nei, men der er det likt. Altså der på er det, nasjonale prøvene likt? Ja, ikke sant? Og da... Ja, ikke sant? Nasjonale prøver, der det ingen som vet hvem som hvem. Der det likt mellom gutter og jenter. Å, sånn, ja. Ikke sant? Mens hvis etter de har vært I klasserommet, ja. Og presentert seg for læreren, mm. gjort unna sin ugang, eller inngang, eller hva ja. Du vil, ja. Da har de plutselig 10% dårligere I snitt på hele landet. Ja. Og det betyr jo på en måte at den her typiske... Vi kan kalle det gutteoppførselen da. Ja. Når vi skal ut og stange litt huer og være litt gutter. Ja. Det på en måte ikke det sosialt akseptert. Eller det blir på en måte ikke akseptert I skolen som noe annet eller at de gjør noe med karakteren din. Ja. Og det blir jo veldig spesielt I mitt huet. Og så det ikke noe tvil om at skolesystemet slik det nå da, så lite praktisk. At gutter som ofte må ta og kjenne på ting for å finne ut av hvordan ting funker. Prat på jinten nå, eller? Ja, det kan gå til at de må det også. Men nei, uansett, nei, at vi gutter gjør det sånn for å finne ut hvordan jinten funker. Ja, da finner vi hvordan det funker. Ja, ja. Men vi gjør det også på telefoner, på biler, på båter, på ja, dokker, for en saks skyld. Hvis det. Men poenget at vi mer praktiske, da. Ja. Altså, ja, det rare jo det, når du sier dette nå, så tenker jeg sånn at jeg tror, altså, uten at det skal være for å påstå dem, hvis det går mange nok tusen år tilbake, så mistenker jeg at det var ganske mye praktisk opplæring. At det var lite å sitte på skolebenken og høre teori. Så det godt at det bare ligger for oss naturlig. Da. Ja, nå, dette der jo litt sånn vanskelig å si, da, men han, Jordan Peterson, som vi pratet om I sted, ja. Han... sier jo veldig klart at den største forskjellen på gutter og jenter ja. At gutter I stor grad bryr seg om ting, mm. mens jenter I stor grad bryr seg om mennesker. Ja. Okay. Ikke sant? Ja, ja. Da har du allerede, og det undersøkelsesmessig da, I forhold til det som han kaller the clinical literature, ja. Viser det som forskjellen. Ja. Ikke sant? Så hvis du da har et opplegg... Men det vi ikke lov til å si mer. Nei, vi kan ikke si det da. Nei, det det som problemet, at hvis vi ser at det forskjell på gutter og jenter nå,
så blir det gærlig. Ja, det gjør det. Og det går jo ut over noen folk da. Ja, og dette blir liksom litt sånn der typisk. Vi er så fryktelig opptatt til at vi skal behandle folk likt. Ja. Og det skal vi gjøre. Men ved å behandle dem likt, så har vi allerede laget problemer for oss selv. Da lager vi urettferdighet der. Ja, ja. Altså, dette er den klassiske historien, ikke sant? At vi samler alle dyra i jungeren, kjem på skolen, ikke sant? Og så sier læreren glad og fornøyd at i dag skal vi ha en kjempedag, for i dag skal vi ha prøve, vi skal ha eksamen, alle skal løse samme oppgaven. Oppgaven er at alle skal klatre høyest mulig i tre. Mm. Appekatten var jo kjempeglad, ikke sant? Fy faen, dette er en kjempeoppgave. En krokodilla var ikke så fornøyd, og giraffen han så at må vi klatre, tenkte han, ikke sant? Ja. Det er helt, og dette liksom gjenspeiler i hvert fall i mitt hod da. Jeg tenker mye bilder, og mye tekst som jeg leser får jeg liksom bilder i hodet. Ikke dra det noe videre, men liksom poenget er at det er så veldig synlig der at ok, det er ikke mulig å gjøre det likt for å behandle folk likt. Altså, du må behandle, altså behandle, for å få muligheten da, til å utvikle deg, så må du få ting som passer til deg. Ja. Altså, når du også var liten, så ville det alltid være sånn at de ganger du måtte følte at det klikket litt i huet og fikk litt ting, da var det ting som passet deg, ikke sant? Ja. Uavhengig av hva du skulle oppnå, eller noe, så handler det om at det passet deg. Og sånn har, tror jeg alle har opplevd, at de kjenner den der ekstreme gleden ved at, fy fader, at de fikk det da. Ja. Det var helt rått. Mestringsfølelse. Mestringsfølelse. Det er vi avhengig av for å være lykkelig, tror jeg, som menneske. Ja, det tror jeg er helt avgjørende. Om det er måke i gårdsplassen for snø, eller om det er å løse en nasjonal prøve, altså mestringsfølelse. For det er ikke mye du skal få bekreftet da, fra systemet rundt deg, at du ikke mestrer det, at du er ikke god nok, før det på en måte påvirker deg ganske kraftig som ungt vesen. Så tenk seg tanke da, hvis du sliter med å lese, noe som ikke er uvanlig, nei, og så blir du mint på det, mandagen, og tisdagen, og onsdagen, og leksen hjemme mot morgen, og tosdagen, og så kanskje ikke bare en gang om dagen, men kanskje fem ganger om dagen, så blir du mint på det at, nei, du, dette får du ikke tall. Kan ikke si det til unger, vet du. Nei, det er klart du skal si det, men han skjønner jo det selv, han er jo ikke dum, han ungen. Nei, han skjønner jo det selv, at dette her er for meg, vanskelig, eller kanskje til og med umulig akkurat nå. Ja. Og så blir du tvingt inn i det, nei, men du må få prøve til i morgen. Ja. Ja, men i morgen, da skal du få det til. Ja. Og så sier jo ikke det at det er fryktelig mange flinke lærere ute på der, altså misforstå meg rett, uten tvil. Men for den guttpjokken som jeg tenker på her da, det hjelper faktisk ikke fordi at det er du han får nederlag på nederlag på nederlag på nederlag. Og da vil du på en måte etter hvert, dette vet vi alle, ikke sant? Skjørteliten din går litt ned, du leiter litt etter andre steller og får litt bekreftelser på, faen, er det noe til deg jeg gjør som funker da? Ja. Og veldig ofte så er det jo slik at hvis du da skal få en oppmerksomhet, så gjør du jo et eller annet. Kanskje ikke er det lureste sånn skoleklassemessig, men du gjør et eller annet. Du blir sett i hvert fall og hørt. Ja, ja. I stedet for bare å være. Og litt av, ikke litt, grunnen til at dette er jævlig interessant, og at du kommer og deler tankene dine med oss i podden her på det i dag, er at du jobber jo i Norges Bilsportforbund. Ja. Så du har jo en stilling i dag som omhandler både teori og praksis, og en fin stilling der. Så livet ditt består jo av både å lese og skrive, og du utformer regelverk og driver med sånne ting. Ja. Og du har gått på skolen for å lære å bli lærer. Er lærerskolen etter den tida? Det heter det, vet du. Ja. Og du er dyslektiker. Ja. Og hadde store vansker på skolen selv. Ja, ja. Og så har du også jobbet med masse ungdom som har lærevansker. Så du har jo på en måte erfaring. Altså, du har kommet deg ut av fella, eller altså skyttegrava du stod i, og kommet deg videre i livet ditt. Du har jobbet med andre som har kommet seg ut av det, ikke kommet seg ut av det. Så du har, du har en veldig sånn helhetslig erfaring rundt dette. Og det er jo sånne folk vi kanskje bør høre litt etter. Ja, altså jeg tror i hvert fall at hvis du aldri har hatt den følelsen når du sitter på i klasserommet,
Altså du sitter i klasserommet, du sitter og lurer på liksom, fader, tid er det pause nå. Du kjenner inne i kroppen din, sant? Det rister og det vibrerer og det liksom, det nesten sånn at du føler at du må holde deg fast i kanten, for da nå rister hele kroppen. Ja. Og så kikker du liksom forsiktig, nei, det er 15 minutter til pause. Fuck. Ikke sant? Det er helt umulig, og du holder tid deg egentlig for bære livet, ikke sant? Mm. Urolighet, urolighet er jo inni. Ja. Ikke sant? Og så har du fått deg oppgave eller et eller annet, som du kanskje enten ikke skjønner å ta, eller i hvert fall ikke klarer å konsentrere deg om, for at det hele kroppen vibrerer. Ja. Og en gang da, ikke sant, når der, klokka ringer, du bruker ikke et halvt sekund på å være opp og ut og rundt, så mange ganger du klarer å få brukt opp litt energi. Ja. Hvis du aldri har følt på den, så er jeg litt usikker på om du kan sette deg inn i den situasjonen for andre. Jo, vi lærer om disse tingene på lærerhøyskolen og så videre. Det er ikke noe problem med det, men det er en helt annen å ha erfart det selv. Mm. Og kjenne på det at, ja, jeg ser på han som sitter der, han poden som sitter der, som når jeg da jobbet som lærer, så jeg ganske tydelig at ja, vi klarte ikke 45 minutter i dag, men vi klarte 32. Det er bra. Det er bra. Og så på en måte tar vi 2 minutter pause, og så kan vi kjøre på at 15 minutter, og så kan vi, ikke sant? Vi får til det, men da har han et hue da, som er i stand til å ta imot noe, fordi at han har fått ut noe til den der som ligger inne i. Energien, ja. For å sette litt sånn bilde på det, og igjen, altså, som du sier, og det er mye fantastiske lærere og sånne ting, men det er systemet da, rundt. For det, ja. hvis du tenker dysleksi da, hvis du tar det, og det er et problem for mellom, jeg er en dyslektiker selv, men dem som på en måte har på en måte lagt en læreplan og skal hjelpe dyslektikere ut, og kanskje de fant på ordet dysleksi. Altså, hvor forståelse har du for lese- og skrivevansker? Hvis du klarer å skrive ordet dysleksi og sette foran huet på en og si at dette er diagnosen din, og så, ja. Hæ? Ja, de klarer ikke å lese diagnosen en gang. Det er galskap, satt i systemet. Kommer de egentlig? Ja, han er i hvert fall ikke dyslektisk han som har satt den diagnosen. Nei. Det er helt klart. Nei, ikke sant? Og han skal da på en måte, eller altså det systemet der, altså, er det noen som skal fjerne, så er det ordet der. Og så får de bruke et folkelig norsk ord som folk som faktisk har det skjønner. Altså, når det begynner med å ikke ha forståelse, ja. Det første ordet, toppen av boka. Ja, ja. For mange år siden så hette det å være ordblind. Ja, eller dum da, sånn jeg var dum og ubåten. Ja, ja. Det var de som ikke pakket det inn. Ja, det var de som var menneskekjennere. Sånn er det. Jeg var jo så heldig at jeg har jobbet noen år i et system som, altså det lå under Storhamar videregående skole. Mm. De hadde en avdeling som heter Alla. Ja? Ikke han med skjegg. Ikke han om? Nei, men alternativ læringsarena. Ok. Vi hadde en som heter Jens Haugen. Brummendøl, kjempefyr. Han hadde virkelig på en måte den her tanken rundt å hjelpe dem som hjelpe måtte folk. Hjelpes. Ja, ja hjelpe ja. Folk. Ja. Og så hadde jeg med en lærer som hette Trond Kaulum, og en kjempefyr. Han var i utgangspunktet, hadde jobbet veldig mye med vann og vannrensing og vært i Afrika og jobbe mye med vanntilførsel og sånn der. Ja. Helt fantastisk fyr i forhold til å sette disse her elever i en posisjon til å kunne klare å gjennomføre videregående skole. Ja. Vi brukte der altså 3 år på 2 år skolegang. Ja. Og så var det jo alltid sånn at de elever vi fikk, de hadde jo med seg litt ballast, altså det vil si, de hadde som regel ikke gjennomført ungdomsskolen med fulle karakterer. Det var høl både her og der. Noen hadde diagnoser, altså vi kan sånn Asperger, litt sånn lett, det er vel autismespekter som Asperger er, men ikke enda at de var veldig fungerende. De hadde veldig ofte sånn oppheng på enkelte rare ting. Ja.
Selvsagt veldig mange, de fleste hadde jo ADHD og lese- og skrivevansker. Ja, men det har du så fort du ikke passer inn i nasjonale prøver. Ja da, det er, så har du ADHD. Det er lett å få det. Altså jeg for eksempel, jeg har aldri fått noen diagnose dysleksi. Nei, ikke nei. Nei. Og heller ikke ADHD. Nei. Ifølge alle som kjenner meg, de, så er ikke vi begynt å diskutere det. Nei. Men greit. Ja. Før så var det jo slik at da var det urolig. Ja. Urolig, altså litt lettere begavet. Ja, ja, ikke sant? Ja. Det var en pen måte å si det. Ja, lettere begavet. Ja, ja, ja. Det er ingen som har brukt på meg. Jeg har brukt noen år på å finne noen uttrykk ja. Som er mindre sårende, kan vi si det på en måte. Ja, ja. Jeg synes jo det da, selv om jeg kan tenke det selv, det, om han der var kanskje litt dum, ja. Så er ikke det et uttrykk som jeg synes jeg bør si om folk. Nei. Jeg kjenner dem kanskje ikke godt nok til å gjøre det. Nei. Og så, men jeg kan tenke da, det får jeg et tall, ja. Uten problem. Uten problem, jeg går på naturlig. Så, men ja, det er noe litt slik det er da. Men hele greia med dette opplegget her da, det var jo at vi faktisk fikk lov å jobbe med disse her med veldig frie tøyler. Jeg begynte før, altså da var jeg, da hadde jeg jobbet ja, 14 år enn fikk i bilbransjen. Ja. Driver litt med noen bensinstasjon og noe sur, og gått i konkurs og surret litt renn. Og så fikk jeg lov å begynne der. Konkurs er høyskolen. Ja, ja, ja. Altså, hvis du, litt, altså. De som er på BI og tror at de kan noe med økonomi, da tar de en konkurs, du, gutten min, så skal du se hvordan dette funker. Jeg lurer på kineserne, ja. Så er det sånn her liksom høyt opp i forretningssystemet der. Jeg tror ikke de får toppjobber som ikke kan totere konkurser bak seg, for da viser det at de har vett på å dra på videre. Ja, ikke sant? Det var ikke klar. Det var tøft. Ja, da har jeg håp for meg da. Ja, håp. Kanskje, ja. Neida, men i hvert fall så begynte jeg, fikk jeg, jeg husker faktisk ikke hvordan i all verden jeg kom dit. Jo da, nå husker jeg det. Du skjønner at da jobbet jeg et bilverksted, og så så jeg litt sånn der plutselig at de søkte etter en praktisk lærer. Ja. Tenkte, faen. Og jeg hadde drivet da ganske mange år og holdt kurs for de som skulle ha førerlisens for å kjøre bilcross eller rallycross eller noe i den duren. Jeg hadde drivet meg litt tekniske kurs for bilsportforbundet sånn på frivillig basis den gangen. Ikke ansatt. Så synes jeg at det var litt moro da. Mm. Å lære bort. Mm. Så tenkte jeg, fader, leder bare en gang så vi hopper på. Og fikk den jobben og begynte da med en gang, ikke sant, bære meg min praktiske erfaring og det jeg hadde fra før. Og så fant jeg ut, fikk drive der litt sånn, så fant jeg ut at, det, jeg må kunne mer om hvordan jeg skal få hjelp om. For hele greia handler om, i min tilfelle her, at jeg tenkte, jeg må jo hjelpe disse gutta, så de kan klare å få seg et fagbrev. Ja. Eller en jobb. Et fagbrev i seg selv er jo veldig viktig nå, ikke sant, i disse dager i forhold til at du må ha en dokumentasjon på hva du kan. Mm. Det hjelper ikke å kunne det. Nei. Det må dokumenteres. Har du ikke papir på, så kan du ikke per definisjon, er det ikke sånn her? Ja, det er gammel det. Det er sånn, jeg forstår det akkurat riktig ja, der nå. Ja, ja. Og da begynte jeg på, altså, jeg pratet med han, Jens. Ja. Så sier du, jeg må begynne på han i skolen, for jeg litt, kunne litt mer. Kjempefint. Og da hadde jeg da hver fredag, var ikke det? Jo, hver fredag, så gikk jeg på skole. Jobbet mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Mm. Ja. Røffelig. Jeg jobbet mye mer, for jeg jobbet jo 60% i bilverste samtidig som jeg var lærer. Ja. Og så hadde jeg... Ja, nei, nok om det. Det går rundt. Ja, da, økonomien må jo stemme, sånn ja. Cirka her. Så det var jo... Men, og jeg synes det var så jævlig spennende. For da var jeg voksen nok til å... ta imot litt læring. Ja. Ja, for, så er ikke det litt annerledes når du skal lære etter annet, og du lærer etter annet, du kan sette deg i praksis. Altså, da skjønner du paralleller, i stedet for at du sitter og lærer noen mattestykker, og så klarer du ikke å skjønne ja. Paralleller, for du får ikke satt i system. Det gjør ikke det. Og så tenk deg tanken da. Du lærer noen ting om fradagen, og så kan du teste ut om mandagen. Mm. Så da sier stakkars elever, de har vært testet på mye rart. Ordentlig testkaniner. Skikkelig prøvekaniner ble noen av dem, ja. Og det fungerte veldig bra. Ja. For du klarte da å få brukt den der teorien, da. Få sett den liksom ut i livet. Funket dette? Jo, dette funket, ja. Dette funket på hen. Jeg er ikke sikkert det funket på hen eller hun. Men formet du teorien at du fikk en kryssning mellom teori og praksis? På en ja. Måte at teorien sier dette, men vi er nødt til å tvike det litt for at det skal gå inn i...
øra på den andre. Helt riktig. Og så må du tilpasse det til alltid til eleven. Ja. Fordi at det vil alltid være sånn at, at noen elever har noen... Skal vi se? Jeg kan gi deg et konkret eksempel. Hadde en elev som kun ville skru Mercedes. Så, du skjønner jo det da. Ikke sant? Ja, ja, stor forståelse for det. Ja. Men problemet ble jo da, ikke sant, at hvis ikke han skrudde på Mercedes, så lærte han ikke noe enda. Nei. Ikke sant? Slik at jeg måtte da tenke, ok, nå skulle vi ha litt om bremsesystem, som er likt på alle biler, uansett hva det er. Ja. Hvis det sette han da på en Audi, han lærte ikke noen ting. Nei. Han satt bare der og forbanna den bilen opp og ned hele dagen. Ikke sant? Spilte ingen rolle. Så, godt utgangspunkt. Ja, godt utgangspunkt. Så da måtte jeg, ok, her måtte vi snu litt på flisa. Vi gjorde det mye av det samme, men han fikk riktig bil. Litt tettere oppfølging, for han her, som vi pratet om her, han var litt i den Asperger-kategorien. Ja. Ja. Derav Merkelig. Problemstillingen, ikke sant? Ja. Ja. Bremser, ikke noe problem for han. Gikk helt fint. Og da så du med en gang, ikke sant, at teorien kunne funke hvis du tilpasset eleven og oppgaven. Og det ble for meg veldig sånn der, jeg synes jeg fikk fryktelig mye ut av den skolen. Vi lærte veldig mye som, hva skal jeg si for noe, er veldig stort da. Det kan føles veldig sånn der gamle teoretikere som pratet om teorier på hvordan de skulle lære i forskjellige sammenhenger som ble, ja, føltes litt sånn stort. Ja. Men så tror jeg da, fordi at jeg da jobbet på skolen, så klarte du å dra ned ja, men her er det en god idé. Du kunne dra ned den ene ideen av de tiden hadde og knytte dette sammen og lagde da min egen jeg skal ikke si min egen pedagogikk, ja, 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 men det var min måte å jobbe med disse gutta på. Dette, er ikke dette sånn liv her også? At du, altså, du plukker litt herifra og så får du til å tilpasse det? Det er akkurat det der. Det er sånn at du prater om Jordan Peterson som er i boka mi et kjempegeni. Men jeg tar jo ikke alt den sier med meg hjemme, men noen av tingene han sier, ja. Det blir med hjemme, og det blir min på arbeidsplassen. Eller hjemme til tunga. Ja, ja. Og jeg tror at det, akkurat at det der er litt sånn viktig at du... Jeg tror jo det at hvis du går på lærerhøgskolen uten praksis, ja. At du kommer rett fra hva heter det, allmenne fag, ja, ja. Eller noe slik. Skolen. Skolen. Ja. Rødrus, eller noe slik. Ja. Blårus, det er farlig greier jeg har gjort, men rødrus, det går visst. Ja, ja blårusen har jo lærget litt på Stortinget senere tid, vet du. Ja, jeg tror det er, ja, nei da, jeg skal ikke si noe om det. I hvert fall så er det veldig tydelig at, at da går du derifra, så går du rett inn på lærerhøgskolen, for at det var det du har lyst på. Og ikke noe problem med, all ære for det. Men da tar du alle de ideer, ikke sant? Da blir alt så jævlig stort, og så må du prøve å dra det ned til din praksis, og så har du da 6 ukers praksis på en eller annen skole som du ikke har noe forhold til. Du rekker ikke å skape tillit til elever. Det er masse greier her som gjør at du ikke kanskje får utnyttet deg før du får jobben. Og når du, altså for da er du ferdig med utdannelsen, ja. Og så får du lærerjobben, og så får du det som alle sier, sant? Da får du den der sjokk i trynet på alle elever, alle skal ha sitt. Du blir rett og slett overveldet. Ja, så du får så mye at du glemmer på en måte de grunnleggende tingene. Hvorfor var det egentlig jeg ble lærer? Men det bildet jeg får i hodet mitt nå da, er at hvis jeg har en diger feit bok på, med mye lærdom i da, ja. På bordet her nå, og så setter vi 10 mennesker rundt bordet, så er det ikke sagt at alle de 10 menneskene kan lære å skjønne og praksisere hele boka, med grunn av at ene kapittel der kan du bli jævla god i, derav at vi er litt forskjellige. Ja. Så kan neste kapittel kan jeg funke, og så kan hun funke på et annet kapittel, og derav får vi et samfunn. Så det er ikke om å gjøre at alle må gjennom akkurat samme læreplanen, og lære akkurat de samme tingene, og utføre det på de nasjonale prøvenes mål, for at de skal bli lykkelig som samfunn. Og det er der jeg mener det store problemet er, ikke sant? At vi har laget en eller annen firkant, da. Eller, ja. Hvis det i hvert fall så kaller jeg en firkant. Ja, ja, ja. Og den firkanten er så stor, så høy, så brei. Ja. Og så hvis du, eneste måten å komme inn på det er faktisk å passe inn der. Ja. Og hvis du da kommer som er litt trekant, eller
litt avlang eller ja. Litt tjukk på midten eller mm. da må du liksom for å komme gjennom denne firkanten så må du slipe av de tinga mm. som jo I mitt hue din personlighet da. Ja, for poenget jo senere I livet. Så se at hvis jeg at jeg god på filmer da, det jeg jobber med, dette får nøyes til, dette mm. så raser jeg ikke hver dag om ikke jeg like god til justere ventiler på en Ford Escort som du For det driver du med, det trives du med, det. Så kan kanskje ikke du den kameragreia. Men hvis jeg ser det bildet riktig nå, så når vi får det så jævla inn på skolen, så det forventet at alle skal være like gode I alt. Og sånn fungerer ikke hver dag. Verden ikke sånn. Og verden trenger forskjellige folk. Ja. Altså, jeg har, nå som på en måte du har vært I voksen og du treffer mye forskjellige folk, så blir du veldig fascinert av folk som kan noe annet enn deg. Ja, det jo spennende som faen. Ja, det jo jævlig spennende. Ja. Og hvis du da på en måte, per definisjon da, drar med deg din erfaring inn I det, og så på en måte spiller litt på det, da snakker vi om på en måte utvikling. Da snakker vi om ikke minst det å kunne vise hva du kan, og kanskje bli fascinert da, av ja. De som rundt deg på de tingene der. Jeg talet med en Frode, Frode Mohn, jævla fin fyr. Og så var det I hvert fall noe forhold til noe, sånn, noe oppnalisering av noen søkeord. Og så pratet med en telefon for at noe skal gjøre av forhold til podden. Så var han på vei til å begynne å forklare det, og så sier han, nei, du, men, ta det litt senere, skal jeg bare tenke meg om. For på en måte, hvis jeg skal på en måte gjøre dette grundig, så tror jeg ikke, det noe vits for deg. Det bare for meg at jeg plukker ut de tingene jeg vet du trenger, og så kan vi la de andre tingene være. Sånn. Ja. Å ja, takk for det. Ja. Ikke sant? Det jo det. Jeg trenger jo bare å lære deg en måte for at jeg skal kunne fungere på en optimal måte I hverdagen. Ja. Og utover det, så kan det være. Det kan det. Samtidig så det jo litt like at hvis du hadde fått hele denne smørja der, ja. Og fått drive I frustrasjon, mm. og så, hvor morsomt nei, det da? Det ble ikke noe da. Det ble ikke noe ta da. For du gir opp. Ja. Og så hvis vi da dreier deg tilbake til den versle poden da, ja. Andre klasse, tredje klasse, som da har på en måte drivet I to år nå og vært frustrert. Etter enda stelle, så på en måte slår han på en måte, nei, nå det slutt. Men på hvilket punkt, altså hvor, vi enige med at vi skal ha respekt for, altså voksne folk, vi opptatt av respekt for hverandre, ja, ja. Og respekt at de forskjellige. En liker litt, andre liker, altså vi forskjellige. Men når ble det på en måte riktig å ikke respektere at unga våre var forskjellige. Altså, hvorfor skal jeg godta at du forskjellig, men jeg skal ikke godta at dotteren min annerledes enn de nasjonale prøver? Når ble det riktig? Jeg har I hvert fall en klar oppfattelse på det. Ja, takk. Og det skjedde når denne her LK94 hette det på fagspråket. Der igjen så det noen som skal sparke inn. Ja, du kan ikke kalle noe LK94. LK94, altså der, hva er egentlig riktig ordet på det? Slutt å respektere unga. Ja, LK94 heter det. Det jeg husker faktisk ikke det var resten. Nei, men det var jo på en måte da vi gikk over ifra å ha grunnkurs, videregående kurs 1, videregående kurs 2. Da hadde vi treårig videregående skole, okay. og vi hadde niårig grunnskole. Ja. Da skulle vi da, ja, tiårig kommer litt senere, men da skulle vi gå over til å ha det de kaller 2+2, altså vi 2 år på skole, og 2 år som sånn, praktikant, lærling. Ikke sant? Og det vil altså si at da skulle du bruke mindre tid på skolen, som I utenfor seg ikke så veldig gærlig, men du fikk da altså 1 år mindre på å lære det samme. Ja. Og så det som var greia da også, det var at det ble mye mer rigide læreplaner. Mye okay. mer på en måte spesifisert hva de skulle lære, I større grad mye detaljer. Og igjen da så får du den der problemstillingen, ikke sant? At ja, nei, men du skal lære det samme som du skal lære det samme, og du skal lære det samme. Og så vi ikke like. Nei. Vi ikke det. Nei. Og så sier vi til det at vi ikke skal på en måte komme på et nivå der vi noe grunnleggende må vi jo kunne på en måte litt rann. Takk for I dag ja. Og sånne ting. Ja, ja, ja. Ja. Men, Folkskikk, for eksempel. Og så ikke minst vegen dit.
är ju helt forskjell, för att nå ska ju allt föregå in I en eller annen slags skola. Det blir liksom nästan sån att du lagar såna här laboratorierotter, inte sant? Ja. Nej men nå har du fått sån stimulering, så ska du till nästa box och sån stimulering, inte sant? Ja. Mens vi människor är mycket mer komplicerat. Vi har på något sätt väldigt många fler både egenskaper. Mm. Och inte minst måter och tänka på, måter att lära på. Mm. Och jag tror speciellt att vi på något sätt är så teoretiska nu då. Vi har lite praxis väldigt tidigt. Jag husker ju när jag gick på skolan som säkert allt för länge sedan, men vi hade ju slöjd för exempel. Ja. Jeg ser ikke noen sløydsaler I noen skole lenger. Brenn, ja. Men poenget at da metalsløyd, ikke sant? Ja, det fikk jeg på, samme fikk jeg på videre, ungdomsskolen, metalsløyd. Digresjon forresten, men det en av de tingene. Nå driver jeg og jobber både I Norge og utenfor Norge. Ja. Og der, utenfor Norge, så prater vi til Furnesk, skjønner du? Nei. Nei, det helt håpløst. Verden jo helt fælt. Men, så jeg har pratet jo en del engelsk. Ja. Och så var det sånt att på ungdomsskolan så skulle jag ha tysk. Mm-hmm. Jag är lite osäker på vad som I all världens land och rike jag kunde välja tysk. Men I alla fall så gjorde jag det. Ja. Och detta var I 7:e klass, ikke sant? Ja. Gick till november ifrån augusti till november så spurte min tysklärare om kan inte du vara så snill Tommy och kanske du vill ha metallslöjd? Ja. Ja, det synes jeg var helt topp. Det var jo kjempefint. Ja. Var veldig glad for det. Men I dag så kunne jeg faktisk tenkt meg å kunne litt tysk. Ja. Nå vi jo vokst opp med Derek, da, så det for duge. Det for duge. Men har du hørt bakhistorien hans, eller? Hans Derek? Ja. Nei. Ja, han var jo faen med en av verstingene under krigen, han. Nei. Jo, han klakket sko og hadde hjert folk. Nei, fy faen. Ja, det var jo sånn, ja. Det var, jeg så det plutselig, jeg bare, hva faen, gode gamle Derekken, ikke sant? Ja. Han hadde dødningshodet på panna, han held på kapsen. Kriminalpolisei. Ja. Der har vi den. Jo, metalsløyd og tysk. Ja, ikke sant? Nei, men litt av poenget at vi hadde faktisk muligheten til å lære en del gjennom å ta på og kinne på. Ja. Og så det jo nettopp det som var liksom, det som virkelig ga stor suksess I dette her alternative læringsarena var jo nettopp at de gutta her eller, og Inter, vi hadde jo Inter altså mm-hmm. Som kom at oss de på en måte vi måtte jo begynne forholdsvis lavt, for de hadde jo ikke kunnet noen ting på ungdomsskolen de fleste hadde på en måte en veldig klar måte formening om at når det gikk gærlig på barneskolen mm. Nesten alle rundt 3. og 4. klasse. Da? 3. og 4. klasse. Da. Og da hadde de selv en oppfattelse. Det var ikke noe som noen andre sa, nei. For jeg prater jo med alle som en mye. Ja. 3. og 4. klasse. Da var jeg lei. Det var ingen som så meg lenger da. Nei, da forsvant det systemet. Ja, da var ikke, for det hvis jeg gjorde noe da, så havner jeg på gangen, eller hvis, ikke sant? Den egentlig en ganske... første gången jag liksom gick igen med det här I huvudet på mig själv då. Mm. Jo, det var I 3. och 4. klasse. Då gick det gärdig och det var inte sett, inte hört, ingen som brydde sig om mig. Mm. De tre tingen alltså inte sett. Mm. Det må vi få till. Mm. Inte hört och ingen brydde sig om mig. Ja, ja. Det var helt och det var liksom de tre och det är ju grundläggande behov för ett människa. Ja, och speciellt för unge. Ja, ja. Och de var väldigt tydliga på det att det var det som skedde då. Ja. Ja för att när jag är vuxen så kan det på något att hvis jag är I ett arbetsmiljö där jag inte blir hört sett eller någon bryr sig. Ja. Så är det lättare för mig då kan jag byta arbetsplats, jag kan byta vänner, jag kan byta miljö, men när jag är på skolan så sitter jag I rottfälla. Du har får inte byta någon där, ja. Nej nej, inte med mindre än mor och far flyttar eller någon ja, ja. Eller att mor och far är på något sätt så pass observant att de ser för att väldigt ofta då så sker det ju en ändring I person. Men det som jag syns är förhåll till min skolerfaring då. Så det jag ser I alla fall sett på döttern mine. Nu har ju bägge har gått på Kylstad och så är jag som är på Kylstad ändå och så har jag på Furnes ungdomsskola. Mm. Och
det med å bry seg, for meg da, så vet jeg på en måte at karakterer er ikke alt der i hverdag. Det er på en måte en forståelse for liv og sånne ting. Så det bekymrer meg ikke så mye. Men det jeg synes er jævla frakt å se da, er at begge mine unger har trives jævlig godt på skolen. Og både med lærere i trinna deres. Jeg har jo aldri opplevd at de på en måte har gruet seg til skolen, hatt noen skolegren i, følt seg mobba. Så jeg, i hvert fall også, ser du også, som minst da, på SFO ennå. Det er jo SFO, er jo grisefrakt. Ja, ja. Altså, hun har det så trivelig og så koselig, så har hun jo hentet. Altså, det er morsomt å komme og hente, for hun er blid og fornøyd. Så jeg synes jo på en måte skolen, jeg følte ikke at det var så forbannet trivelig på skolen da jeg gikk der. Nei. Jeg synes de lærere, i hvert fall de jeg har vært i kontakt med, for til døtre mine, de synes jeg er frakt gode på dette her med å lage et godt rammeverk rundt det da. Ja. Og så har jo de et system de må jobbe under også klart, ikke sant? Som sikkert frustrerer dem på andre ting. Ja da. Og jeg er fortsatt der. Det er fantastisk mye flinke lærere. Ja. Men de har ikke arbeidsvilkår som er mulig å jobbe etter. Nei. Det er ikke mulig for en person å ha 25 elever alene og klare 25 forskjellige behov. Nei, det går jo ikke. Prøv det selv, da. Det er supermennesker. Altså, ja. Nei, vi kan ikke. Altså, og det er der problemet ligger, ikke sant? For de er jo sånn daglig lederslags da, for et firma. Og, ja. alle i firma, ingen i firma er ferdigutlærte. Du må lære dem hver en oppgave. Hver en oppgave. Ja, du får ikke skrudd på dataen selv. Ikke? Alle ansatte, det er 25 ansatte. Og alle må liksom forus i tesje. Da har det vært tullet, da. Da. Det hadde rett og slett ikke gått. Det hadde ikke vært mulig. Nei, så jeg tror på en måte at nettopp det at de var så tydelige på at det gikk gærlig da, så var jo vi også veldig tydelige når vi jobbet med disse gutta da, og jenten, at vi begynner å jobbe til verste. Ja. Jeg hadde med meg sånne gamle rullende tavler, ja. Krit og papir og, ja, og så videre. Kunne for eksempel ta ganske enkelt at nei, men i dag så har vi denne bilen der, den skal vi skifte bremsklosser på, ja. Og denne bilen der skal vi skifte frontlykt på, og denne skal vi skifte det. Du gjør det, og du gjør det, og du gjør det. Og så var jeg da veldig bevisst, ikke sant, på at ok, nå trenger han da å lære litt om bremser faktisk. Mm. Og det som var litt sånn morsomt, alltid, bremseklosser måtte alle skifte av meg første uka. Ja. Og bakgrunnen for det er egentlig ganske enkelt. Alle får til å skifte bremseklosser. Ja. Alle skal lykkes første uka. Alle må lykkes første uka. Ja. Alle må ha en mestringsfølelse første uka. Mm. Og første uka da, så på en måte, da dro jeg ikke fram noen tavla altså, for nei, å lære noen ting. Da var det liksom bare å observere og støtte litt ren, og da skiftet de bremseklosser. Mhm. Og veldig ofte så fikk vi liksom den følelsen til at nei, men nei, jeg får ikke telle dette. Nei, jo da, sier jeg. Prøv nå. Det er ikke dette, tror jeg du får til. Men du skal få lov å gi deg hvis du har prøvd og du ikke får til det, og så skal jeg hjelpe deg, og hvis vi da ikke får til, da finner vi på en annen. Ja. Så det betyr at da visste de at de hadde noen i ryggen hvis dette gikk til helvete. Ja. Alle fikk det til. Ja. For det går. Ja. Og da var det liksom den der følelsen til at første vikoa kom de hver dag, for det var litt spennende. De fikk det noe andre eller tredje dagen. Hadde ikke noe problem å få dem til å komme, vet du. Nei. Og så etter minst første vikoa så ble de 10 cm høyere. Ja. Litt stolt at de har gjort det etter ham. Ja, altså jeg tror den der selvfølelsen var å klare det. Selv om for noen så var det på en måte, ja, det var ikke så, så farlig data da. Nei. Det var jo bare å skru to skruer da. Ja. Ja, men du må vete hvilke to skruer du skal skru på. Ja, ja, ja. Og du må vete hvordan du skal ta kaliperen og luftet, ut- og innklossa. Ja. Og det tror jeg på en måte er liksom da starten. For da finner vi dette i forhånd. Og så må vi da jobbe den vegen hele tiden. Jobbe ut i verste, mestre, og så innatt i klasserommet, eller litt lengre ut på verste vetten, bare ta frem denne tavla, og så må vi skrive, hvordan funker egentlig den i kaliperen da? Ja, forstå mekanikketeknikken. Ja. Og hva som gjør at denne klossen blir slitt? Og hva som gjør at denne bilen bremser? Hva som gjør at den klemmer rundt bremseskiva? Helt annen måte å lære på, ikke sant? Mm. Det er klart,
hvis jeg skulle hatt 25 stykken, da hadde jeg slitt i. Men jeg hadde 8 på full klasse, ja, da hadde jeg 8 stykken. 8 som klarte av 25, så hadde jeg ikke sikkert hatt 25 som hadde klart det. Nei, da hadde jeg ikke. Så igjen da, så er det liksom litt tilbake til rammevilkåret for læreren. Hvis jeg hadde hatt 25, så da tror jeg hadde vi svett og kanskje gitt opp. Det komiske er jo når du ser, altså, det er jo litt tvil på at stat og kommuner kødder til, driter seg ut, er kriminelle, korrupte griser som søler bort mye penger på forferdelig mye tull. Så at ved å bare begynne å oppføre seg litt på statlig og kommunalt nivå, så hadde vi hatt råd til å ha flere lærere. Uten tvil. Jeg er sikker på at penger er der, altså. Ja, så er det en ting som jeg er helt sikker, og det kommer jeg aldri til å gi meg på. Det er mye billigere å få disse her, bruke ekstra midler så tidlig som mulig, i stedet for å reparere ødelagte folk etter 40 år. Ja, ja, så hvis staten satser litt på det tidlig alder, så kan de ha en skatteslav resten av livet. Ja, ja. De kan få dem til å jobbe og betale skatt. Kan vi gå og nikke og betale strømregninger hele gjengen, ikke sant? Det må kjempe inn i stedet. 8000 strømregninger er ikke noe problem det da. Nei, det er ikke sant? Nei, nei, og det er jo... Det er greit, altså. Og penger er der. Så tydelig så mangler det på vilja. Ja, altså, jeg litt usikker. Nå vet jeg at i Finland så gjør de akkurat det de gjør. Altså, spesial... Hva heter det for noe? Altså, når du da har behovet for... för specialupplärning då. Ja, ja. I Norge så är det sånt att det är också det säger procent då får vi ta sån cirka, men det är ganska lite ifrån första till tredje klass, kanske 20%. Mm. Och så går den successivt upp på hur mycket du brukar då på sista året på ungdomsskolan. Ja. Då brukar de mest resurser på det. Och du hör det där så liksom att du brukar minst resurser när de är unge. Og lærevillige og klare, og så bruker du masse ressurser når de er de siste 3 årene på ungdomsskolen. Mm. Da er det litt sent da, man. Finland så gjør det noe omvendt. De snur litt på det. Ja, de putter 60-70% av energien, eller av behovet da, av spesialundervisning, inn i 1.-4.-5. klasse. Mm. Og så går det gradvis ned og ned og ned og ned. Og det naturlig jo, nok. Naturlig nok. Ja. Men det du sier altså, så på en måte, når vi bruker spesialundervisning, for det er på en måte de ordene vi har da, på en måte, i skolesystemet, at vi har på en måte egne avdelinger på noe vis. Hvis vi tenker litt på det, så er jo egentlig, altså, egentlig burde vi ikke hatt lov til å bruke, for det blir sånn der, hvis alle foreldre er ute her nå, da, som sitter og hører på, og du må ha en sønn, datter, et eller annet som ikke er så god på akkurat det feltet der, så vi putter dem inn i en spesialundervisning, for dette her kan de gjøre. Mm. Det er egentlig bare undervisning, og så er ungen din ditt ernstløs skrudd sammen enn ungen til dem som bor i Molde, ja. Naturligvis. En kommer til tannlege, en blir lege, noen blir mekaniker. Så det er jo egentlig bare at skolesystemet tilrettelegger undervisningen, så at alle kan få undervisning. Alle kan få undervisning på sitt nivå, på sitt behov. Og så ikke minst, jeg husker jo det at når jeg gikk på skolen, så fikk jeg veldig klar beskjed om det, spesielt på ungdomsskolen. At hvis du ikke sto på litt nå og fikk litt karakter her og der, så da havner du på andre siden av gata. Mm. Jaha, så hva var det der? Jo, nei, der var det faktisk maskin og mek der, vet du. Ja. Og det var negativt. Det var negativt. Da taper du ut av minus. Husker du hva det kalt minuser? De, ja. Det var vanlig når vi var yngre. Helt vanlig. Minusa. Se på dem. Det er ikke minus av gånus. Da drev de å skrudde bil og sånne ting. Ja, ja. Ja. Og det er på en måte, nå har jo heldigvis utviklingen gått dit. Jeg synes faktisk at det de gjør nå, at de er tydelige på at det er yrkesfag, faktisk er jævlig viktig. Men, ja. men de må snu helt på flisa, for det er ikke viktig hva folk blir. Nei, det er bare at de blir noe. Men de må bli ordentlige mennesker, ja. Som kan arbeide litt, de kan skape familie, de kan drive med minst mulig faenskap, da, liksom at vi er nødvendig å bruke masse ressurser på det. Mm. Men lastbilsjåfør, kjempebra. Ja, det er jo klart, ja. Veldig bra jobb. Det er jo. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Og det er på en måte for mange, liksom, skal du bare bli det? Mm. Jeg blir liksom, det er kinnet jeg blir sånn, oppriktig irritert på. Mm. For jeg tror det at ved at du har det der presset på det, da, mm. Mm.
så blir liksom men jeg liksom ikke helt det blir ikke helt bra nok, vet du. Jeg hører Asbjørn fra sjøer. Ja, ikke sant? Ja, ikke husker jeg. Både Volvo, Scania og Man og Scania Vabis. Nei, ja. Det var fint da. Ja, altså jeg ser veldig mye av dette her presset da, etter å bli et eller annet stort, det som jeg sier, faen det største jeg vet om, det flyplass, men det kan jeg da ikke bli. Det kan ikke bli, ja. Så det blir liksom litt sånn der håpløs tanke og en håpløs press. Og jeg er helt sikker på at unga I dag føler på mye flere press enn det vi gjorde. Mm. Altså, det var, I hvert fall så var jeg fryktelig lite opptatt av klær. Altså, det kan du lure litt på da, men altså, hvordan vi gikk til? Jeg har jo noen bilder som beviser at vi kanskje ikke var helt... Motoriktig. Ja, vi trodde vi var motoriktig, og så det var bomma på det også. Men, men, hadde du rått alle duell på høytepunkt? Nei, jeg hadde jo da faktisk hår midt ned på ræva, i hvert fall langt ned på ryggen. Det var jo rocker, vet du. Det var jo rocker, vet du. Ja, ja. Ja da, men sånn livet. Nei, det nesten så... Jeg veldig heldig, skjønner du. Fordi at jeg har ikke... funnet jeg at et ordentlig bilde av meg selv med ordentlig rockabilly sveis. Så det, for jeg hadde jo da en onkel som hadde en ja, samboer sikkert, lite øyeblikk, som var frisør. Så hun fant ut at, fy fader, du må da... Du må klippes. Nei, vi måtte ta permanent, skjønner du. Herregud. Tok du permanent? Jeg vet, det mulig å være så dum? Ja, altså, men det var jo grisetøft på den tiden der, trodde vi. Men nå har jeg hår da, det ikke så lenge siden jeg var uten, så det greit. Ja, for, altså, jeg glad hver gang jeg finner et hårbilde av meg selv. Det langt mellom dem. Ja. Det egentlig en sånn morsom historie da, hva tatt med håret, for på den tiden der så spilte vi band. Ja. Spilte I band, vet du, vi hette AC Cobra, har du hørt om? Så klart. Ja. En ikke sånn band på Moelven. Nei. Ja. Nei, men jeg spilte der sammen med Trond Skåne og Espen Bø og litt ikke koste svært med det. Jeg var ikke noe god, de var ganske gode. Ja. Men, du var den ødeleggende faktoren. Ja. Hadde ikke vært for deg, så hadde vi... Da hadde det vært håp. Ja. Ja, da. Nei, da, vi hadde kjempe mye moro med det, men I hvert fall så... Ja, dette jo skikkelig avsporing allikevel, men jeg skulle da ta permanent, synes hun da. Og jeg, av en eller annen grunn så synes jeg data var kjempeide. Mm. Nei, jo ikke det. Nei. Satt oppå der, sant, så ut som nisse, ja. Vart en krøll. En! Slikken! På hele jævla dritten. Kjempefint. Så fikk beskjed om å komme at uka etter, da var det nok hardere lutt. For da kom jo alle... Så jeg så jo faen meg ut som en, unnskyld uttrykket, men da jeg så jo rett og slett, det var krus, vet du. Skikkelig krus. Med ned på ryggen. Det mulig? Nei da, men sånn... Men det permanent, hva? Jeg husker moderen kom opp med permanent en gang. Jeg kjente ikke at mor min, ikke sant? Joey Tempest. Men da det der, hvis du har rett hår, skal du ha krøller, og har du krøller, skal du ha rett hår. Det noe med det der, altså. Det litt moro, for eldste datteren min var jo til alle ting, så har jeg fått krøllet til hår. Så det et helvete å holde styr på det, tror jeg. Mye arbeid I børst og sånn. Og så det jo egentlig ingen som har krøllete hår. Men far min som døde, han hadde krøllete hår da, ikke sant? Så se, da har du nok arbeider bestfar din dette, ikke sant? Ja, ja. Så, da kommer derifra. Og så nå har jeg noen kviser da, ikke sant? Da skjønte jeg ikke hvorfor han hadde kviser. Jeg hadde ikke noen kviser. Så kikker jeg på. Det da en bestfar det også? Ja, så jeg legger skylda på han er død. Så alt som gærlig. Ja, jeg har arbeidet bestfar din, ferdig med det. Så ikke få en sak noe på det? Eller? Nei, det var ikke tatt bak alt. Så alt som nær med unga. Nei, faderen dette. Sånn det. Nei, permanent. Ja, det fy fader. Neida, nei, det mye rart den skal begynne. Hvordan var skoletiden din egentlig? Hvordan opplevde du den tiden der som var dyslektiker, som det heter? Altså, jeg fant ganske tidlig ut at det var bare en måte å løse det på. Ja. Og det var å skrive mye og lese mye. Åh, så du tok tak? Jeg vil ikke påstå at jeg tok mye tak, men jeg, altså, hva synes jeg var moro da? Jo, det var å lese Donald Duck og Tex Willer og Aktuell Rapport. Ja, den gangen det også. Ja.
Og sølvpilen og et eller annet. Ja, ja. Hadde... Husker du så at du der i sølvpilen var? Åh, månestråle. Hæ? Månestråle, ja, ja, ja. Der hadde dæven slike. Det husker jeg, altså. Det var litt av rype. Ja, og så var fint tegnet det, altså. Ja, ja, og former og greier. Ja, ja, ja. Og månestråle, kødd ditt med hun. Jeg lurer på, det hadde ikke gått gjennom sensoren I dag, vet du. Jeg har en perm med sølvpilen stående I bokhylla hjemme. Jeg har ikke sett på den på året siden, han har bare vært med på noen flyttinger. Da skal jeg jo se om det de litt vulgære I tegningen der. Det var et par som jeg innbilde meg selv, da, at jeg husker at det var veldig mye cleavage på gang her. Han ble pupp? Ja, det var det. I monitor. Nei, I bildet var det jo da. Det var jo ikke monitor den gangen. Nei, da kunne jeg ikke sveipe da. Nei. Da skal jeg faen meg gå inn og se på. Nei, så jeg leste mye sånn, ja. Og så måtte du skrive da. Ja. Så det jo dessverre slik at det ikke så fryktelig mye enn å gjøre det på. I dag finnes det veldig mye fine datahjelpemidler som gjør at du på en måte lettere da, får en del av de her tingene inn. Jeg husker jo, det, ikke sant? Når du lærer deg å lese som liten, så tar du en og en bokstav. Ja. Ikke sant? Ikke sant? Så, nå fikk jeg vondt inne meg. Ja, ikke sant? Nå var jeg rett på skolebenken. Ja, men, ja, dårlig du, gjort. Ja, du husker det? Ja, ikke sant? Nei, og det de som da sliter med å se bokstaven. Det er jo det en umulig oppgave, ikke sant? Så, for meg så var det sånn at når jeg, hvis jeg, og det bare det noe litt I dag også, men nå, vi har jo så mye lydbøker, så nå I voksen alder, altså, når jeg fant lydbøker, ja. Så åpnet seg en hel verden for meg, ikke sant? Pluss ble jeg belært, ja, også. Men når jeg brukte så mye energi på å sette sammen de ordene, så når jeg var nede på det kapitlet, nede på den siden, så har jeg ikke fått med meg innholdet. Nei. Nå har det bare begynt på nytt. Jeg fikk ikke helheten. Og det du sier nå, det jo oppskriften på hvordan alle de som har dyslektiker opplever det. Ja. For de bruker så mye tid på det som heter det på fagspråket lyddere. Ok, lyddere. Ja. Lyddere, for da... Ja, lyd, ja. Ikke sant? Og da... Får du ikke med det innholdet? Nei. Så, men etter hvert da, så du blir litt og litt flinkere, og så det jo veldig stor grad av hvor hardt du angreper. Ja. Noen helt håpløse, ikke sant? Jeg hadde elever jeg som skrev navnet sitt med bokstaven både framover og bakover og opp ned og stor og liten om innen. Mm. Og da, liksom, for han så var han mye mer angripet enn jeg var. Men jeg brukte fryktelig mye, akkurat den samme følelsen, ikke sant? Du leser, og hva som sto der, det husker du ute, det får du faktisk ute med deg. Mm. Så, men det eneste som hjelper deg jo å lese mye og skrive mye. Problemet kommer jo, for jeg husker, jeg lurer på barneskolen da, så jeg hadde en kamera til også, og hadde som dysleksi, og han, nå skal jeg ikke prate for han, men jeg opplevde at han var hakket hardere rammet av den dysleksien enn det jeg var. Men han var jævlig mye flinkere på å pugge og øve og ikke gi seg. Så han jobbet mye mer enn meg, så jeg tror nok på en måte at utgangspunktet så hadde jeg hatt samme arbeidsmoralen. Som han, altså for han klarte å finne en eller annen motivasjon til å fortsette å lese og skrive og gjorde leksen, men jeg slo meg på tverka. Og så blokket jeg det. Ja. Så hadde jeg på en måte gjort samme mengde innsats som han, så hadde det vært et mye mindre problem for meg I yngre dager. Ja da, jeg tror nok det, men samtidig så må det være litt like at du må jo da ha en eller annen slags motivasjon til å drive med det. Mm. Sånn det med alt du driver med I livet. Altså hvis du har null motivasjon, da får du jo ikke tell det. Nei, men hva det som avgjører for det? For jeg tror ikke sånn der... situasjonen rundt oss var sånn kjempeforskjellig der, i den forstand. Så jeg hadde jo ikke noe sånn I etterkant når jeg ser tilbake at nå så hadde jeg ikke noe unnskyldning til å ikke legge ned like godt arbeid som han gjorde. For det, akkurat der og da så jeg det, når jeg ser noe I etterkant, så jeg at han var mye mer iherdig. Eller, altså, Men hadde han da noen som på en måte var I bakgrunnen og presset han til å gjøre det, eller var han indre motivert til å gjøre det? Jeg tror det var indre motivert. Ja. Jeg tror ikke... For indre motivasjon jo noe som også litt sånn vanskelig å definere. Ja. Ikke sant? Hvem har det, og hvem har det ikke? Ja. Der ser du jo etter hvert, når du ser på de elevene dine, ja. Så ser du jo for så vidt hvem det som på en måte har den indre motivasjonen som du kan på en måte
trigge litt mer da, få litt, ok, kan vi gi litt mer oppgaver, eller litt mindre, litt andre, eller et eller annet, mm. og så vil han gjøre jobben. Mm. Mens andre som kanskje ikke har den indre motivasjonen, da må du på en måte leite etter noe som motiverer den da. Mm. Og det dette som blir vanskelig. Jeg kan prøve å gi et eksempel på hva vi gjorde sommeter som hadde god effekt. Mm. Engelsk var ikke støtt disse elever våre på videregående skole var noe glad i her. Men engelsk må du jo rett og slett kunne i dag hvis du skal klare å lese tekniske bøker og så videre og så videre. Men jeg forstår jo det at hvis du leser Shakespeare eller noen andre så är nog motivation ganska liten. Mm. Så det som var lite sån dåligt att vi hade och hade många bra fällesfaglärare och alltså där jag drev ju med det som heter programfag som är matte nej som är bilfaga då. Ja. Svejsing, skruing, montering, produktion, allt den biten där. Men jag hade väldigt mycket norsk i det jag drev med. Mm. För att hvis du gör en jobb och du inte klarar att skriva ner så pass mycket att du får betalt da är på en måte det så pass mycket må du kunna. Mm. Förlanger ja, ja. Men hela då är det motiverande för skrivande så får du pengar och helt riktigt. Men hela grejen här var att vi de hade haft engelsk ja nästan ett halvt år och hur som hade de då hade slitit lite med att få dem till att leverera något skriftligt. Mm. Och så skulle hun bort på ett eller annat så jag skulle vara då vikarlärare i engelsk. Jättefint. Det tok jeg litt alvorlig, for jeg tenkte, nå skal vi se om vi klarer å få til noe. Så jeg klippet ut noe tur noen aviser. Ene var en redaksjonell reklamegeie for Harley-Davidson. Mm. Skriver jeg i sørafrikansk avis, okay. Engelsk. Och så hade jag det var ett eller annat jag husker ikke akkurat hva det var men det var om motorteknik den att det var ju alltså då 2007-2008 så jag lurer på om det var den här V8 BMW motorn som kom i 2005 den som satt i M5en. Ja. Den sitter jo der fortsatt da, sikkert, ja, ja, ja. Men och så sa han du nå skal vi sammen lese dette her. Vi satt 8 stykken rundt et bord, og så skal jeg begynne å lese. Så leser jeg det første avsnittet, og så prøver vi å finne ut av hva som sto der. Så leser jeg først. Jeg har jo da, som jeg sier, når jeg ute så prater jeg furnes engelsk. Ja, perfekt. Det funker hele verden, i hvert fall hele Europa. Bruker litt armer og sånn da, armer ja, og kropp. Ja, armer og ben. Jeg er litt sånn italiener, ikke sant? Ja, prater med hele, ja. Så leser jeg det. Og så vart vi enige om hva som stod der da. Og så sa jeg til henne, da kan ikke du prøve å lese der. For da viste jeg at uttalen min er jo slik, passe den. Det er jo ikke noe, hverken noe bære eller noe dårligere. Og da oppdaget henne at ja, jeg les sånn, ja. Så les han. Mm. Vi scout jo gjennom at jeg er som bære det. Og så sier jeg, nå har vi lest alt dette der. Nå må dekk skrive ned litt rann, hva var det egentlig vi leser om her? Ja. Ja, men det, vi gjør et sammendrag, så jeg vil skrive noen setninger. Ja. Og de ble jo, og de synes det var moro, ikke sant? Harley-Davidson, og det var liksom både det ene og det andre av informasjon der som de virkelig hadde da motivasjon til å lese. Mm. Hadde nesten alle leverte over en A4-arkside, skriver vi. Det er brukbart, altså. Ja, det er helt utrolig. Ja, når du har med snekkersvekar å gjøre, så er det brukbart. Ja, ja, ja. Ja. Ja, det er jo det. Og jeg tror jo på en måte nettopp dette med å klare å finne, da, hva er det som motiverer deg til å kunne lese litt, da? Mm. Jeg skjønner det at, ok, det er ikke første pri også å lese, for at det er ikke så interessant for deg. Men vi er enige om det at hvis du skal nå målet ditt om å bli bilmekaniker, mm. så må du gjennom det. Mm. Mm. Hvordan skal vi finne den motivasjonen til å komme dit? Og jeg tror jo det at hvis du snur dette nå til de yngre, og gutta spesielt, mm. så tror jeg det er ekstremt viktig at de får
en forståelse for hvorfor skal jeg lære dette her? Hva får jeg bruk for dette her for? Ikke sant? Fordi at vi gutta, vi jævlig, hva heter det? Pragmatisk heter det på en sånn, det fint språk, vet du. Hva det betyr for noe? Ja, det betyr at du bruker noe praktisk. Ja. Altså, du tenker praktisk. Ja. Ja, ikke sant? Ja, både vet. Det jo det. Så hvis du da skulle lære den her Google-greia di for få det til å funke, hvorfor i all verden skulle du gjøre det? Jo, fordi at det ville synes bedre. Mm. Så målet var veldig klart for deg. Mm. Og så skjønte han at her skorter det litt, så vi tar kortversjonen, og så gjør vi det sånn. Lære meg det jeg trenger. Ja, ikke sant? For at jeg kan få betalt. Helt riktig. Men motivasjonen din, ikke sant? Hvis motivasjonen din ikke hadde vært til stede, så hadde ikke hatt det vært noe aktuelt å drive med. Nei, og så er det jo på en måte, du har jo alltid en kost-nytte. Mm. Så hvis jeg på en måte sier at du skal gå herifra og til Sahara, så får du en kopp kaffe etterpå, så dropper du den Sahara-turen. Hvis jeg sier at du kan gå herifra bort til døra der, skal du få en kaffe. Ja. Så, for det må, altså kost-nytte, det må jo henge på greip. Det må henge sammen. Ja. Og derfor så blir det så veldig viktig sant, å finne de små stega, de små motivasjonsbolka hele tiden. En fot foran den andre. Fot, ja, for at dette er jo liksom den der helt generelle historien. Hvordan skal du klare å ete en elefant? Ja. Jo. Et bit av gangen. Et bit av gangen. Ja. Hvordan skal du klare å lære deg matematikk? Ja. Jo. En oppgave om gangen. Et problemstilling om gangen. Men dette er jo en sånn, sånn menneskelig, og dette er jo ikke bare skolen, det er jo, vi alle vil jo på en måte ha resultatet med en gang. Ja, ja. Det er derfor vi alle har 7-10 millioner i lån i banken, for at vi skal ha det store huset og den digre elbilen, og vi skal ha alt med en gang. Ingen av oss klarer å vente mer. Nei, nei. Så dette er jo en sånn kultur. Og så hvis du tenker deg at, jo, nå skal jeg ha et mål som er 10 år frem, i all verden, du glemmer det. Glem det. Nei, det blir et skritt av gangen. Ja. Altså, du må jo finne en eller annen mellomting mellom hår time og hår vik og et år da, sant? Men i hvert fall, jo mindre du er, jo mindre klarer du å se et år før. Ja, og så nå er yngre ute, så er en uke opplevdes et år. Ja. Husker du det du også? Jeg husker det. Og frakt dette var, altså i huet på de små. Jeg synes jo at kvarter var helt ja, venter kvarter før jeg skal rese ut det. Jeg dør nå, helt ærlig liksom. Dette går ikke. Har endret seg litt etter hvert, men Du, så hold tanken litt. Jeg bare hadde ikke fått med nok vann før jeg begynte. Så hvis du noterer tida her etterpå, så klipper vi bare litt. Jeg må bare fylle vannflasken. Der ute, da er vi i gang, da har vi fått fylt på litt vannflask. Fy fader, det er mye så hard å si. Hvis du sitter og føler deg sånn småtørst, og så han blir sånn ukonsentrert ut av det. Ja. Dra med deg mikrofon. Oi. Det er nytt at du må lære seg, ikke teknikker, ikke podcast-teknikker. Små skritt av ungen, ikke det? Ja. Handler om det. Nei, så det du mener at løsningen er på en måte å være flinkere til å bryte opp for elever, et skritt av ungen, og så setter de sammenheng med et eller annet som gjør at de ser en nytte av det de lærer. De må så nytte av mye før, ikke sant? Til å begynne med første året, så har du sett i de fleste førsteklasserom, så henger det slike bokstaver rundt hele. Ja. Og det er bildet av apekatter og elefanter og litt som stemmer med bokstaven. Og det tror jeg er veldig bra, for at når de er da små, så er lærelysten ganske bra. Ja, for da er de sultne. Da er de sultne. Og de har jo litt av fighting. De har lyst til å lære dem andre lærer. Ja da. Og så tror jeg på en måte at mye av dem gjør det er kjempebra. Men så går det veldig fort over til frustrasjon. For at jeg sitter og ser på at det er, men jeg skjønner ikke. Jeg ser at det er en apekatt. Men hva skal jeg bruke den til? Ikke sant? Du klarer på en måte ikke å da komme over i neste steg. Så det går ganske fort over for noen som sliter med det, som vi har slitt med, ikke sant? At den entusiasme endelig får lov å begynne på skolen, går fort over fordi at vi får ikke tall, vi mestrer ikke. Og da handler det jo igjen, ikke sant, da også på en måte finne nye motivasjoner for hvordan vi skal gjøre det. Og så er det
mange som veldig gode på det der med hvordan du skal lese og skrive. Jeg ingen ekspert på å lese, lære folk å lese. Nei. Men jeg forstår at det handler like mye da om den personen som må settes i en mental tilstand til å kunne ønske å lære seg noe mer. Motivasjon. Eller så blir det vrint. Ja, det blir vrint. Og da blir det litt sånn, og så blir det litt sånn, ikke sant? Læreren har 25 elever, hård dag, alle forskjellige, altså rammevilkåret er på en måte, det er en, altså, det er disaster skrive i alle steder. Mm. Ja, det var et bra Furnes-ord, det. Ja, ja. Ja. Krise. Krise, det si. Ja, ja. Nei, for det, sant, det ligger ikke noe rammevilkår som gjør at de faktisk kan få hjert de som trenger det. Og den rammevilkår... Det må være fæl situasjon å stå til det også. Ja, og, og det mange lærere som har sluttet av den grunn. Ja. Altså, det bare å se på statistikken. Den er jo tydelig, ikke sant? Det slutter nesten flere eller begynner. Ja. Og det er et tegn på... At noe ikke er riktig. Ja, ja. Og så... sier noen ja, vi skal ha mer lønn og vi skal mer dit, vi skal mer datt. Det handler ikke om det, tror jeg. I hvert fall så har det, for meg så har det aldri handlet om det. For det handler om, det er jo på en måte å ha en jobb hvor du virkelig føler at du får brukt kunnskapen din, du får utnytte personen din, ikke sant? Du får gjort en, altså vare en som forandrer, ikke sant? Så hvis byråkrater da, hadde lagt til rette for en bedre arbeidsverdag og lærer. Altså, og når vi da snakker vi ikke om at de skal ha en frakkere stol og sitte på en finere iPad, men at det på en måte de har en arbeidsoppgave som er oppnåelig, så dem også kan få lov til å komme hjem på slutten av dagen med mestringsfølelse. Med helt riktig. Så går dette mye likere. Det går mye likere, vet du. Og så ja, det er helt riktig. Det var veldig godt sagt. At de også skal komme med mestringsfølelse når de kommer med. Og hvis du hadde vært på jobben 5 dager i uka, og du følte at jeg fikk ikke til nå hel. Og nå var han sur, og hun begynte å grine. Og ja, også vi foreldre, vi er jo faen ikke snøve vel. Nei, for hvis ungen ikke får til, så er det du som får skyld da. Ja, det er jo i hvert fall litt ungen, og det er i hvert fall litt foreldre. Nei, det er nok læreren. Ja. Så vi har litt å ta inn av oss selv, vi foreldre også. Ja da, det er nok, vi vil jo alltid se det beste i våre egne unger. Mhm. Men jeg tror det er jobben vår så. Ja, visst fader, og sånn skal det være. Men jeg tror det er også en liten avgift å tro at ikke læreren faktisk ønsker at disse her unga skal lykkes. Mm. For jeg tror de, i hvert fall så kjenner jeg veldig mange lærere som gjør det. Mm. Og da blir det litt sånn der, den følelsen av å da bli litt sånn der knebla eller bakbønnig eller hva du kaller det, fordi at du har et rammeverk rivig over hodet ditt som ikke gir deg muligheten til å gjøre det du må. Mm. Altså, det er, nei. Så jeg sier at lærere får lov å være lærere. Mm. Og så skjønner ikke jeg offer i all verdens land og rike. Skal de, det er mye mer rapportering og skriving og surr, heller det er læring. Ja. Og så, jeg tror, altså vi lærere. Vi er mer opptatt av å dokumentere. Ja, ja. Og vi har jo ikke noe spesialutdannelse på å dokumentere og være god på det. Det kan jo være andre som kan være god på, så jeg skjønner ikke hvorfor i all verden ikke de skal bruke tiden sin på å lære bort, og så får noen andre dokumentere. Så det du sier er på en måte at i veldig mange tilfeller da, så har lærere, hvis vi tar det inn i et kontorsamfunn, da, folk som sitter med datamaskin, så har arbeidere på den kontoret, de har for lite lagringskapasitet, og de har ikke nok taster på tastaturet til å utføre jobben sin etter den emnen de egentlig har. Nei. Så det egentlig handler om er at politikere våre må våkne opp, og så må vi skjønne at elever skal ha individuell opplæring, og det må det legges til rette for i ressurser. Det vil si at lærere må ha tid til å drive med det. De kan ikke kaste 25 elever som er 25 forskjellige mennesker med følelser, bakgrunn, evner, inn i ei klasse, og forvente at du skal pløye det med samme kammen. Det er nyttig ikke. Det eneste som er sikkert, og det beviser jo for så vidt statistikken, at det skaper mange som ikke klarer skolen.
Før om verden så var det ikke så ekstremt, for da, hvis ikke du var noe særlig på skolen, så var det satt I arbeid. Ja. Vi løste det. Enkelt. Vi løste det enkelt og greit. I stedet for at nå, men hvis du nå blir, hvis det ikke funker på skolen da, og så blir satt I arbeid, så det et utskudd. Ja, og så... Før I verden så var det helt normalt. Det var, ja. Det var ikke noe skolehu på den, så, men det eventuelt en arbeider, denne holder arbeidsplassen sin på stell. Nei, og jeg tror nettopp den der kombinasjonen mellom der da, som jeg sa, LK94, 40 og åtal, ikke sant, at alle måtte jo ha et papir, eller alle måtte jo få en, et bevis på at de kunne noe. Mm. Som, altså, nyttig til å bare gjøre det, og kunne det. Du måtte ha et bevis på det. Mm. Og det gjenspiller jo også da arbeidssituasjonen ute I der, ikke sant? Du skal, altså, begrepet som heter linoleumsterapeut, vet du hva det for noe? Åh, nei. Nei, før I verden så kalte vi det for vaskekjæring. Åh, ja. Ikke sant? Ja. Men linoleumsterapeut, der må du selvsagt ha litt utdannelse for å kunne. Åh, ja. Så det vaskedame? Ja, ja, det det. Mener du det? Ja, ja, ja. Linoleum, jeg mener jeg noen på gulvet. Ja, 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 ja. Og hvis du da en terapeut for linoleum, da vasker du gulv. Ja, enkelt og greit. Ja. Og når vi liksom kommet nesten I det stadiet der, ikke sant, at du må ha høgskole... Nei. Det å dra det litt langt. Ja, vi hadde ikke gjort overraske. Nei. Nei, men altså, det jo litt lik at, at... Og det ikke noe feil på vaskedamer. Nei, overhovedet ikke. Og det det ikke det som poenget. Nei, for det faen min arbeid med stolthet, og hvordan skulle vi ha hatt det hvis ingen... Hadde tid på det. Det tungt arbeid de har mye til det. Det flinke folk. Og så har vi sett nå I denne situasjonen vi I, med covid og greier, noe av det viktigste at vi faktisk holder rent og pent rundt oss. Ikke sant? Det hindrer jo Mestlig. Faktisk masse. Så, men poenget mitt med deg, å dra den dit, at du må ha høyskole for å kunne vaske gulv. Mm. Og du må ha en utdannelse. Men må de nødvendigvis ha 3 år, og må de nødvendigvis ha utdannelsen før de begynner med praksisen? Mm. Ikke sant? Det jo det som blir greia nå, ikke sant? Før I verden så var det også slik, ikke sant, at du datt ur skolen av en eller annen grunn, for du var jo pastig til der. Begynte sammen med en bæsvar, eller sammen med en eller annen du kjente, som snekker. Mm. Og da jobbet du som snekker. Mm. Og da var du en god snekker etter hvert. Du fikk erfaring, du gjorde mye, lærte veldig mye praktisk. Og så plutselig så sa han, nei, men du ikke noen snekker, du har ikke noe papir, du. Nei. Jeg har jobbet I 20 år. Ja. Ja, nei, men du har ikke papir, så har du ikke snekker. Og det jo der vi har fått den der merkelige situasjonen vi I nå, ikke sant? Ja. Har du ikke papir på at du kan noe, så kan du ikke noe. Nei. Men sånn, for å runde av skolepraten, foreldre som har de unga nå, som ikke sklir inn i den firkanten, eller hva det nå enn da, ikke sant? Og som ikke har noe overlevd på skolen, ikke får den der opplevelsen av at de lykkes daglig. Hva gjør vi? Altså, har du noen tips? Altså, hva... Ja, hva gjør vi? Hadde jeg hatt fasiten, så skulle jeg ha satt alt. Men noen ting kan vi si noe om. Ja. Og det ene det første man må jobbe med, det at han må tidlig komme I en sånn at gutten ikke kommer I en sånn situasjon med at han har følelsen til at han ikke dugende til noe som helst. De må veldig tidlig som foreldre se på endring I adferd. Mm. Ikke sant? Hvis de blir, og da hender det om å være litt vakin, og så dra nå sånn din tur, iPaden og avisa og vare med ungene dine. Mm. Det så enkelt. Mm. Så du må på en måte, jeg har alltid tenkt sånn, at jeg så heldig at jeg har fått unger. Mm. Og hvis jeg kjempeheldig, så har jeg på en måte 16-18 år, som de bor hjemme. Mm. Hvor jeg virkelig kan få gleden av at de med meg, og håpentligvis at de har litt glede til å være med meg. Mm. Så jeg har dem på veldig kort tid. Den tiden der må jeg benytte, så disse unga blir gode mennesker. Mm. Hva de skal bli, det må de finne ut av selv. Mm. Det kan jeg ikke styre noe med. Nei. Men jeg kan så godt jeg kan støtte dem til å bli gode mennesker. Mm.
Og så når du da tenker deg at du skal, at du får da noen, altså får noen, dette hørtes jo veldig rart ut, men at, at du har en som sliter litt med å lese og skrive, mm. så må du på en måte da prøve å finne andre motivasjoner til å få en til å lese og skrive. Mm. Og så er det ikke sikkert du får til det. Da må du ha hjelp. Og det finnes mange flinke spesialpedagoger, heter det, mm. kanskje. Eller logoped. Ja, glupinger. Digresjon, igjen. Mm. Jeg hadde logoped på tredje klasse, for at jeg stammer litt. Ja, ja. Den første timen så kom jeg på en, han, logopeden, han stammer jo mye verre enn meg. Og tenkte, faen, det hørtes jo, så jeg så jævla dumt ut. Så jeg slutta. Ja. Og det ikke tull engang. Nei. Jeg, det gikk bare lite, han lærte meg jo noen små teknikker, men jeg synes det hørtes helt rart, logoped og så stammen. Ja, ja, faen, det er for det så. Men han var gørflink. Gørflink, ja, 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 ikke sant? Ja, ja. Men nei, sånn er det. Nei, men nok om det, du må rett og slett vare på på en sånn måte at du finner andre motivasjoner. Og så må du be om hjelp. Og da er det HAB, habiliteringstjenesten. Det er det mange som ikke vet om. Men okay. habiliteringstjenesten er veldig ofte de som kan gå inn i en klasse, og så kan de si at er det gutten er noe gærlig med? Er det opplæringen er noe gærlig med? Eller er det på en måte pakket, er det klassesystemet? Mm. Vi har jo faktisk noe en dag i dag som kalles for mobbing. Ja, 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 ja. Ikke sant? Det fantes før i verden også det. Mm. Og det også vil jo påvirke en negativt. Mm. Og hvis du da i tillegg kanskje blir litt utstøtt eller mobba, og så har du problemer med å lese og skrive, mm. det ikke oppskriften på på en måte lykkes med en gang der, ikke sant? Så det mange ting her. En fra HAB som jeg har brukt en del i det vi drev med, det var det nettopp at han også kunne veilede oss som lærer litt igjen. Hva er viktig for denne poden? For det tror jeg er veldig viktig at vi aldri må slutte å lære som om vi er lærere eller om vi er voksne eller hva. Vi mm. kan jo ikke det. Og da lærer vi nye ting å løse den på mm. som kanskje kan trigge den. Og så må vi, jeg tror jo sånn generelt da, at det er viktig at folk er litt aktive. Og med aktive så mener jeg at de må finne ting, de må finne på selv hva de er aktive på. Mm. Men at folk ikke for det å være så lenge du har med bil og krosser. Ja, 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 selvsagt. Så lenge det durer, så er det bra, sier jeg. Og han, ja, nei, jeg skal ikke si noe om det. Nei, glem det. Litt av poenget handler jo det her om at dette med å være litt aktiv, det påvirker denne her surekassa oppe i toppen der. Mm. Og det kan du sikkert kjenne deg til også, mm. ikke sant? Hvordan skulle du få den i surekassa til å slutte å surre? Ja, jo, du drev på at du var så sliten at den slutta å surre. Ja, du svimte. Ja. Eller altså svimte. Ja, ja. Altså, du la ut på puta, så var det ferdig. Ja, ja. Det var tomt. Og mange av de her som har lese- og skrivevansker, kan jo ofte kanskje ha en ADHD eller en sånn type diagnose som gjør at den i surrekassa går hele tiden. Mm. Men den er veldig vanskelig å styre. Hva er det jeg konsentrerer meg om? Det er som en sånn flygatt og fram, og fram. Nå var det spennende, og så var det spennende, og så var det spennende, ikke sant? Så det er veldig mange sånne ting som dette. Og så handler det om de... Man må ikke være redd for å si at vi får ikke tall den i lesingen. Vi får ikke tall den i skrivingen. Det er ikke noe krise, men jo tidligere man klarer å erkjenne at det her gikk, at vi får litt helt tall, mm. så får vi riktig hjelp. Det er liksom aller viktigste, fordi at den situasjonen som jeg beskrev på de andre elever mine, som sa det at i 3. og 4. klasse så var det ingen som brydde seg om meg lenger. For at da hadde han allerede kommet i den situasjonen at jeg ga opp. Jeg gidder ikke mer. Nei. Jeg er heller litt mer rabagass inn i klassen, mye mer morsomt. Kan være kul på den måten? Ja, kan være kul. Finn en eller annen måte å skape sin identitet. Ja, ja. Og det, jeg tror det blir hele greia. Hadde det vært enkelt, for det finnes ingen quick fix på dette her. Nei. Det er 9-10 det arbeid over 10. Jeg har jo tenkt litt sånn ref meg selv da, om du prater på den der snurrekassa og det er jo umåtelig med ting som kan forbedres, og så det er noen større og mindre ting. Men
da altså, det er feil å si at, finner, at jeg finner ro. Altså, jeg har jo egentlig ikke funnet en skit ennå, men det jeg har funnet ut, at jeg er den jeg er, og så skal jeg ikke streve og ræva ta meg for å bli en jeg ikke er. Da får jeg bare godta at sånn er det når jeg er skrudd sammen. Da. Jeg reagerer på sånn måte, og så må jeg på en måte bare pusse litt på seg kanta. Det blir jo litt lettere når jeg blir eldre. Men jeg må bare akseptere at jeg er ikke sånn som de andre 90% da, var i klassa. Jeg kommer aldri til å bli det. Og den dagen jeg respekterer meg selv for å være den jeg er, og at jeg er litt annerledes, og du får lov til å være litt annerledes, og jeg kan respektere for det, så kommer jeg helvete langt. Ja, det tror jeg er helt vesentlig. Jeg tror akkurat at jeg må respektere hverandre for sånn vi er. Og ikke minst respektere deg selv. Også deg selv. Slutt å hate deg selv. Ja, da, ja. Ja, og det er selvhatinga. Det er noe som begynner helvete tidlig. Altså, altså, ja, det gjør det. Det, faen, det har jo elever, altså unger, som tar selvmord. Ja da. Det er, altså, det er helt... Det er forkastelig. Ja, det er helt surrealistisk egentlig, hvis du tenker på det. Ja. Altså en 10-åring, 12-åring, ja, 15-åring, ikke sant? Hallo, det er helt... Det er veldig vanvittig at noe sånn kan feste seg i et så lite hue. Og til og med, ikke bare feste seg, men faktisk bli utført. Det er jo helt, det er jo et sykdoms... altså, det er et samfunnsproblem. Ja, altså samfunnssykdom. På en eller annen måte så har vi faktisk dyttet grunnverdiene våre vekk fra samfunnet, med at vi skal være like og politisk korrekte, og skal være likeverdige og ditt. Altså, vi likebehandler, sånn at det blir forskjellsbehandling. Det er helt riktig. Det er jo helt kokos. Det var en eller annen politiker som sa noe fint en gang, at det var så viktig at elever ikke ble stigmatisert. Ja, altså, vet du hva det ordet betyr? Nei, altså sånn utgangspunkt, en politiker som sa noe klokt eller fint, så tenkte jeg, nå prater du det. Ja, ja, nei, det var fint. Jeg sa ikke det var klokt. Nei, fint, jeg sa det var fint, ja. Og så liksom stigmatisert, ja, det er jo jævlig fint for oss dyslektikere. Hva faen betyr det? Altså, det har jeg ikke slid opp, men hva betyr det? Altså, jeg skjønner jo på en måte at stigmatisert at det blir dyttet i en bås eller et eller annet, men hva betyr det egentlig? Min forståelse, for jeg pleier alltid å si, min forståelse er at når du blir stigmatisert, så blir du på en måte satt en merkelapp på. Ja. At fordi at du er i den klasse, fordi at du da er i en spesialklasse, så er du allerede satt i en bås og fått på en merkelapp at du er slik. Mm. Det er å bli stigmatisert, sånn jeg forstår det. Mm. Og så... Som jeg sier, i eneste måten å ikke bli stigmatisert på, da, ifølge den politikeren, der var det at alle måtte behandles likt. Alle måtte inn samme klasserommet. Alle måtte inn, ikke sant? Da har du på en måte allerede ikke forstått hva egentlig vi mennesker er. Vi er forskjellige alle sammen, og for at vi ikke skal bli stigmatisert, så må vi bli behandlet ulikt. Mm. For vi må bli behandlet det som passer oss. Mm. I denne her opplæringsloven, paragraf 5, så står det at alle har rett på individuelt tilpasset opplæring. Yes. Og den retten, og så er det slik at det står der, og så må jeg huske, for jeg husker jo jævlig dårlig, ja, men det står nå der slik som at dersom du ikke har nytte av den ordinære opplæringen, så har du krav på spesialopplæring. Det står så rundt. Mm. Så det betyr jo liksom, i mitt huvud i prinsippet at hvis vi har da, en klasse med 25 stykker, og av dem så er det 17 som trenger hjelp, da er den ordinære opplæringen veldig feil. Mm. Og det jeg har på en måte erfart gjennom det jeg har drivet med, er jo nettopp det at det som funker for de svakeste, altså det svakeste synes jeg er feil, men de elever som ikke lykkes i skolen, det som funker for de svakeste der, det funker også for de sterkeste. Mm. Fordi at de vil på en måte virkelig få nytte av den praktiske forståelsen som de andre må ha. Men han hadde ikke egentlig behøvd det for at han på en måte klarer seg med den standarden, men han hadde fått enda mer nytte. For den som er jævlig god i praktisk, er ofte litt kort. Nei, den som er veldig god teoretisk, er ofte litt
for kort i praktisk. Så, så godt at de har egentlig gått av for... Altså, han det, trenger det. Det egentlig dem som trenger spesialundervisninga. Ja, ja, ja. Å lære seg med metallsløyden. For de vet ikke hvordan de... Og så er det, jeg mener jo... Låser opp døra i hjemmet, ikke sant? Men er det ikke også viktig at den som er sterk også får lov å vekse? Så klart. Ikke sant? For det er jo like... For det, jo, det, det blir jo på en måte andre enn at alle, hvis du tenker på det. Mm. At vi utdanner kanskje... Altså, vi er fornøyd med sånn... Hvis du er sånn passe, mm. det er bra. Passe, det er bra. Men hvis en som virkelig har den indre motivasjonen til å virkelig legge ned jobben, og som er en jævla gluping, han skal jo også passe nede der. Ikke sant? Det er like gærlig begge ender. Ja, ja, ja. Og det er derfor jeg mener at hvis du klarer faktisk å ha i større grad mer ressurser i småskolen, heter det kanskje, jeg vet da, fader, ja. Så tror jeg på en måte at det, vil også, det blir vinn-vinn, vet du. Mm. Ja, og det å lære på en praktisk måte, det skal vi ikke glemme, og det er på en måte det som har fått meg og deg og generasjonen før oss til å komme dit vi er nå i dag. Ja. Det er ofte de enkle tingene. Og på en eller annen måte, på en måte det at ting skal bli liksom så fint og så vakkert, og alt skal være likt, og så roter vi oss litt bort. Det er et uttrykk som heter at hva må jeg si for noe? Svake menn skaper dårlige tider. Dårlige tider skaper sterke menn, eller kvinner da. Mm. Og sterke menn og kvinner skaper gode tider. Mm. Og så gode tider skaper svake. Og dette er en sånn syklus. Ja da. Så kan det hende at vi er i en... Oh, ja. I en type syklus nå som kanskje ikke er direkte positiv for alt som er. Det er jeg helt sikker på. Jeg er helt sikker på at altså, vi har hatt det litt for godt nå. På en, altså, det er feil å si at det er for godt, da, men vi må liksom... Det blir som noen driver å prate på bønna og ditt og datt og skrik og subsider og ditt og datt. Og så bare, og kanskje ikke skjønner det. Altså, nå, sånn det er nå, så har vi en krig i Europa. Ja. Altså ikke i Kongo, vi har en i Europa nå, og det sitter folk med knapper og trykker. Altså, ingen av oss vet hva som skjer, men det vi vet er at det er en skokk med vakre, vakre små barn som blir utsatt for et eller annet som er et helvete på jord, ja. Av skremsel og faenskap og blod og død og fordervelse, og de voksne menneskene også, for all del. Og så skjønner vi ikke at vi må lage mat på egen jord. Nei, nei. Hæ? Altså, jeg blir nesten anpusten. Ja, ja. Altså, at vi ikke skjønner at det skal selvberge. Altså, putte frø i bakken, få opp at et eller annet skal fore meg og deg og unga. Ja. Helt, og shoutout til alle som er nå i Ukraina. Og vi tenker på det, og det er medmennesker og europæere og... Og jeg har vært litt i kontakt på Facebook med en jeg kjenner som er der nå. Han er flink å legge ut noen greier på Facebook med litt oppdatering og sånne ting, og det er dramatisk. Ja, det er så skremmende å tenke på at det er nesten så du får gåsehud både her og der, altså på gærlig måte. Ja. Og jeg håper jo virkelig at det er såpass del gjennomstrømming i øverste etasjen på enkelte av de i toppen her, at de ser at... dette må de egentlig bare slutte med. Dette er, altså, 2022, og så tenkte jeg liksom, er dette, for dette trodde jeg faktisk ikke var mulig, altså. Jeg trodde på en måte at... Ja, at måten ja, å kommunisere på... Ja, det er en taktikk, det er en litt sånn, hva skal jeg si for noe, pissekonkurranse for de store gutta. Mm. Men her var det en som... hadde bestemt seg for å gjøre noe. Dette er noe planlagt litt over tid. Jeg er redd uten at jeg skal påberope med noen ekspertise her, men dette her ser ikke bra ut, altså. Nei, altså, det skulle godt an å ha hatt en dialog, en kommunikasjon, en forståelse for andre, en respekt for andre landa, som du unngått det der. Og gudene vet hvor mye penger vi har brukt på NATO. Og han der gubben som har søttet og styrt NATO nå, har tydeligvis ikke gjort jobben sin. For dette er ikke noe som, dette kom ikke som julekvelden på kjæringa. Dette har de visst om, dette har løgget og murret lenge, og det har ikke vært lagt ned god nok innsatt i den kommunikasjonen og forståelse mellom de nasjonene for å finne en løsning. For det er alltid en løsning enn å slå ihjel hverandre. Ja, det er... Uten tvil.
Uten tvil så er det det. Så der har jo vi i NATO, vi har jo, og med den ledelsen vi har feilet stort. Altså, det er lenge siden vi har hatt skikkelig krig på europeisk jord nå. Og så bare går de også, og sitter der og kveles i høye rundstykker og drekker champagne og tror de skal være sheriffer nede der. Så har de bare rotet til. For Putin er en Putin, vi alle vet hvordan han er. Ja, vi vet hvordan han tenker. Og da lyt han behandles deretter. Så dette er jeg helt sikker på. Hadde de bare sluttet å tenke så fordømmer vakkert, og komplisere ting, og likestille alt, og snakke et språk som Putin og folk har, så hadde vi kanskje spart vanvittig menneskeliv nå. Jeg er helt sikker på. Diplomatisk språk er vel ikke akkurat rene ord for penger, som vi sier det på enmarken? Nei, jeg er helt sikker på at du sendte en gardbruker i et møte med Putin, så hadde du kommet langt bedre ut av det. Eller en førskolelærer som er vant til å ha 25 elever med hver sine meninger, så hadde de kommet lenger ut av det enn det tåkepratet de har drevet med nå. For det Putin, ok, han er en gris, det er ikke noe mer å snakke om det, men jogge er det noen som sitter på andre siden av bordet der som har feilet kraftig også, og de må ha topplønninger, og vi putter penger inn i dette her, for at altså, vi har NATO for å unngå at dette skal skje. Ja. Nei, dette er, jeg får virkelig håpe at det går minst mulig både liv og minst mulig traumer for noen som er der, for dette er... Stakkars unger. Dette er stygt, altså. Ja, dette er fælt. Jeg så på Facebook her, liksom, så, forstår meg rett, men dette er liksom bare sånn et tegn på hvor langt vi er fra virkeligheten her i Norge. Ja. Så var det, det var ytret noe bekymring for alle dyra i Ukraina, ja. Ja. Når det smalt bomber. Mm. Ja. Det er jo dette, kan vi nok si en del om, men dette er jo også en litt sånn der helt sånn, altså, det er en, jeg får lyst til å gride nå. Ja, altså, vi bor jo i en helt sånn fucked up altså, en verden. Si det, fucked up, var det du sa? Ja, fucked up verden, hvor på en måte, nei, det er et dyr, altså en ja, hva som helst da, er mer verdt enn et menneske. Ja, altså, alle tankene mine går til alle hundene, ja. For jeg vet hvordan det var på nyttårsaften her. Ja. Ja, altså, ja da. Nei, men altså, og så legger vi ned jordbruket på toppen av det hele, og så selger vi ut energien vår. Hvis det er noen andre land, så blir det helt topp. Det blir topp. Da har vi en fremtid vi kan glede oss til, de fleste. Nei, men akkurat dette med, som du sier til meg, så var det Sjølberget på mat. Ja, du skal ikke være rare rakettforskeren for å skjønne at det er viktig, altså. Hvis du er avhengig av naboen din, som har en full familie, til at du skal få maten din, og så vet du egentlig ikke helt hva som mentale helse er. Nei, det er... Så bare, sats på at det går bra. Ja. Jeg trenger ikke å sette noen poteter selv, for naboen gjør sikkert det. Jeg tror, hvis jeg har forstått det rett, så Ukraina er et av de største områdene med matjord. Og kapasiteten i det landet er til å fôre 600 millioner mennesker, hvis jeg har forstått det rett. Ja. Ja. Så altså, dette vil jo påvirke vanvittig for dem. Tror de står for 10% av all matveta i hverdag. Mm. Ja. 10% i hverdag? Ja. Ja, det er jo et vanvittig tal da. Ja, altså, det er en god haug. Det er en par Massey Ferguson og New Holland som skal dra med seg en henger der, for å si det sånn. Og med tanke på liksom også 5-6 millioner også i Norge her, og så er det en skokk i Sverige. Altså, vi er ganske små her i Norden. I India så bikker det en milliard. I Kina så bikker det en milliard. Altså, tabo. 10% er jævlig mye mat, folkens. Veldig mye mat. Altså. Slutt og brok. Det er helt utrolig. Og så skal ikke vi produsere såpass. Vi kjøper alltid fra andre, for det er antageligvis lurt. Jeg tror ikke vi har fornuftig kornlager der i Norge engang, skjønner du? Beredskapslager i Norge, det mener jeg har hørt noe. Det er sånn der kokosopplegg. Så satser vi på at Jensemann ter seg godt rundt NATO-bordet, så går dette bra. Ja. Ordner seg da, vet du. Bare glem det. Dette her skjedde ikke over natta, altså. Dette har de vært klar over. Nei, dette tror jeg. Det har vært noen signaler. USA var jo veldig tydelig ganske tidlig at dette er smell. Mm. Det er bare å snakke om når. Mm. Og det er viktig om det. Det var det han Erik sa, og han hatt litt kontakt med over der, at han sier det er ikke om det smeller. Altså, det er hvor smeller det først den? Mm. Ja, det som er spørsmålet, det hadde du helt rett i. Nei, vi får virkelig håpe at de
tak litt vett og så I hvert fall at minst mulig sivile går tapt. Problemet nå, ja, nei, nå ikke jeg noen forsker på det, men problemet jo på en måte at når han Putin og gjengen drar I veggen, så når han først har begynt å veive med armene, så jeg tror ikke det lett å prate vett da, skjønner du? For nå har du sagt A, så har du sagt B, og så tror jeg at det for noe mannfolk og prinsippsaker. Altså kunsten stoppere før det blir dratt så langt at det har vært en prinsippsak, ikke sant? For da all fornuft fjernet. Prinsipp og ære, da sliter vi. Da vi virkelig ute å sykle, altså. Mhm. Så det jo det som jeg tenkte kanskje skilte et moderne menneske da, og et menneske som på en måte levde for 20 000 år siden, som var avhengig av prinsippet sin og æra sin for å overleve, for at han måtte ut og jakte henne, for å få mat på bordet. Hvis ikke så gikk dette kjempedårlig. Enkelt og greit. Og på en måte, det gjenspiller jo litt kanskje da hvordan vi mennesker har noen sånne forskjeller da, med at noen faktisk var de som var ute og hente mat, ja. Og noen var der og produserte... Godta det, folkens. Ja. Godta det. Ja, sånn er det jo. Sånn har det vært, så tidens morgen. Ja. Så det er det handler om når vi sier at de trenger, hva har du kalt det, spesialhjelp? Nei, da. Tilpasset. Det er ikke tilpasset. Nei. De får bare den hjelpen de burde ha fått fra dag 1. Eller altså, det skole... Ja. Så det, men, og det vi må huske på, og du prater på en måte der fra gammel, og jeg vet ikke hvor kjapt hjernen min og din utvikler seg, og ditt og datt, og hvor mange hundre år som skal til før at skalleknarken ser litt annerledes, og at den kobler annerledes. Men jeg føler meg ganske trygg på at de siste 80-90 årene, da. Så neurologisk, så vi ganske like. Ja. Det, når det kommer til ære og sånne ting. For de som ikke har fått med det, bare slå opp... Gå på Google og skriv 1940, og så får man hva som skjedde da. Ja. Jeg tror ikke hjernebarken har forandret seg så jævla mye. Det har den ikke. Siden den tiden der. Så lag maten vår selv, og så lær av historien og si at hvis vi drar dette ut til prinsipp, ære, slipper til gærne folk, så er det fullt mulig at dette kan være gærlig. Og nå er det Ukraina som har trøkket det korte strået, og det er et naboland. Det er et naboland. Og det eneste vi vet... ved å ha lest historien, det at historien gjentar seg. Yes. Det jo det eneste. Hvorfor lærer vi ikke da? Når vi vet at historien gjentar seg. Nei, det jo det jeg hender om. Jeg trodde jo kanskje, som du sier, at de siste 80-90 årene, så har vi lært fordi at vi nå har fått type våpen som gjør at vi faktisk kan ødelegge alt vi har. Og det jo det som, I hvert fall så, ikke at jeg har, dette her jo kjempeskummelt. Hvis noen trykker på den type knappen som vi absolutt ikke skal være. Og vær klar at vi grenser til han der Putin. Altså, det er ikke på andre siden av kloden dette skjer. Altså, vi grenser til, så vi berører så landegrensen vår, berører det landet som berører den landegrensen. Altså, de har en fin kystlinje til landet. Ja. Nei, men jeg tror ikke vi skal dra den lenger, for da får vi ikke sove I natt. Nei, altså nei. Men det virker som at på grunn av at når folk drar inn, dette er at de drar inn ære og greier, som en ære har blitt feil. Og det er på en måte som vi sier, altså hvis vi går tilbake til tid, og vi ser på en måte politikere som helt klart ikke jobber vår sak nå da, om det strømgreier eller ditt, eller, altså det mye som tilsier at dette må være motivert på noe helt annet enn min og din velferd, eller gamle sin velferd. Det jo ingenting med det lenger. Og da kan jo han der, han ut på løten der, eller, det ikke løten, men ja, han, Vedum. Ja. Ja. Han kan alltid si, at jo, men det var ikke jeg som skapte denne krisen her. Det var noen som hadde lagt opp det først. Så jeg bare gjør det som jeg forventet meg nå. Ja. Det sa folk I 1940 også. De gjorde det, vet du. Ja. Og så er det litt lik... Det var ikke mine regler. Jeg gjorde det bare mot folket mitt, for at alle andre... Det går an å gå av stillingen og si at dette her jeg ikke med på. Nei. Det var ganske mye ærefulle folk der som satsa alt for å stå for det. Dette skiller jo da de som faktisk forstår hva som må til, og de som en del av søveflokken som bare følger. Mm. Og jeg tror jo det at I det øyeblikket, som du sier, at dette jeg ikke med på.
Altså, dette strider faktisk imot min verdi. Ja. Da, dette gjør jeg ikke mot folket mitt. Ikke sant? Så, og når det kommer til politikk der, så ikke hør på meg. Altså, jeg bare kåler som prater, men magefølelsen min er at vår egen Jens har sviktet Europa stort her. For dette, jeg har jo null, jeg vet ingenting om det, men magefølelsen min tilsier at dette var ikke noe de fant ut i forrige år som kom til å skje. Dette har vært mulig å avverge tidligere. Garantert. Fine med å sitte her og diskutere slik, vet du, at der kan vi være mene og vi vil om. Ja. Men jeg er helt enig, for hvis dette datt ned som en sånn bombe på tisdagsmålen, da har vi ikke gjort jobben sin der. Da skal du også her. Ta hatten din og finne på noe annet. Altså. Ja. Nei, det var helt natt da. Nei, dette er trist. Dette hadde jeg håpet at du og jeg og unga våre skulle slippe å bevitne og har, jeg vet ikke hvordan man kan si det, medfølelse. Altså, jeg synes det er jævla trist for dem som er der nå, og så må vi tenke på de små. Altid, for det er jo dem det går uansett mest utover. De kjøpte og sliter med det i årevis, dessverre. Ja, fy faen for en traume. Ja. Jeg hadde en oldefar som ble ganske vaksin. Han ble 98, tror jeg. Og han levde jo under krigen. Han var fryktelig flink til å fortelle historier. Ja. Fryktelig flink til å fortelle på en måte hvordan de opplevde en del ting da, under krigen. Og det har på en måte sett sine spor i meg i det at krigen har jeg vært interessert i. For det er lenge siden, for så vidt, men ikke så veldig lenge siden. Nei. Og nettopp det med å ha den der, jeg kaller det at jeg da hadde førstehånds informasjon gjennom en oldefar. Det er ikke alt så mange som kan gi den informasjonen lenger. Vi har et fantastisk museum i Målven, som han Sundt, han som var utenriksminister for en del år siden, husk ikke fornavnet hans, men heter Sundt etter han i hvert fall. Det museet har en fantastisk historie om hva som skjedde her under krigen i de hårde dager. Ja. Og det er detaljkunnskap på den måten at der var gardbrukeren der, og det var sånn. Altså, jeg var på, hva heter det da, når jeg da altså, drev og trente meg opp, at jeg tror jeg var litt nede, så var jeg på Ringen. Fantastisk stelle. Og der kom han opp og fortalte litt om historien, fordi at Ringen er jo da et stelle hvor det da skjedde fryktelig mye under krigen. Og den kunnskapen han har hentet inn og vært i Tyskland og gravd i arkiver og funnet navner og færbåten og alle disse folka, det er så spennende, og det er så viktig. Ja. Så, for det vi skal huske på er at altså sånn, jeg er jo ikke noen ungdom, men jeg er ikke gammel i selv. Så hvis jeg sier farmor, så er det på en måte det in recent history. Det er ikke så høngammelt, liksom. Ja. Farmora og farfaren min, de hadde matkott med hermetikk, de lagret sukker, og de hadde frysere. Så var det utrolig viktig for dem å plukke bær, og få det på glass og ordne og styre, for de husker vel sukkerrasjoner, problemer med mat og sånne ting. Så hun hadde alltid det matet. Det var et eget dedikert rom som var bygd nede i kjelleren, så det var hylle på hylle på hylle med mat som holdt seg på dato. Og hvert år så ble det fornyet, og det ble holdt orden på. Og det er ikke tipp, oldemora mi. Det er farmora mi. Ja. Det var mormora mi og akkurat det samme. Yes. Akkurat det samme. Har vi glemt det, eller? Nei, jeg har ikke glemt det. Nei, men, altså, men i samfunnet nå? Men også litt av greia da. Jeg tror at våres, i hvert fall våres unger, de har jo på en måte ikke opplevd at igjennom noe annet eller det de har sett litt på film og lært litt på skolen. Så jeg tror det er en helt annen innflytelse på mennesker når vi har, som jeg sier, det er jo en farfar som fortalte meg det, eller en oldefar, for da blir det så nært. Mens når alle de nå etter hvert er borte, jeg tror rett og slett det at den tanken er for dem helt fjern.
Og nok om det, i dag så var faktisk da klassa til Helene, min yngste, var på dette museet i Målven for å så lære bra. Om det. Ja. Så, og det kjempebra. Kanskje det en gubbe jeg ble hatt inn på? Ja, virkelig. Han, ja. Det kjenner du til den, du? Ja da, jeg kjenner til den. Ta hugtaket og så sier han, da kommer jeg til Hamar, gitt. Han kjører forbi rett som det, for han driver og tar toga nå, vet du. Ja, ta toga, ja. Da vi. Vi. Ja, da vi. Nei, men det er en sånn bare en tankevekter. Nå er det jo bare våres meninger, og vi er bare noen gamle skaller. Men poenget er at nå har vi har en krig i Europa. Det er et land som grenser til vårt land. Det er ikke langt opp til grensa fra her vi sitter nå. Nei. Og hva som har skjedd og ikke, det er det samme akskående det er, og det er ikke vi begavet nok til å kunne forklare. Men når alt kommer til alt, så i Ukraina nå da, så faller infrastrukturen. Helt klart. Penger, minibanker, ting går tomt, og går tomt for mat, de kan miste strøm, de kan miste nett, det er mye som skjer nå. Og en ting, skal jeg love deg, er at disse der såkalte tapere av skolen, dem som trenger spesialundervisning, de trenger Ukraina nå. Mange da. Fryktelig mye, for de praktiske, de som klarer å jobbe, nævann, gjøre det vi, altså, nå, for å bygge opp et land, så trenger du et mangfold. Ja. Folk som altså, enkle, gode handlinger, som krever en god arbeidsmoral. Og det blir nok veldig synlig i årene som kommer. Og så håper vi at det går over så fort, ja, at de faktisk kan begynne fortest mulig å bygge opp at. Helst for det er jo allerede mye å bygge opp at, slik de har gjort bare på dette dag her. Ja, jeg bare håper at ikke det er, ja. Det er sånn, jeg prøver å holde meg inn av vega og sånn, for det utgangspunktet så er jo det på en måte, det er jo sånn selvgift i hjernen. Ja. Ja, altså, ja, så det er jo ikke bra, men nå klarer jeg ikke la være, ikke sant? Jeg er spent, og jeg er usikker, og jeg synes fryktelig synd på, så Erik Helgeblassen og shoutout til han, og så må han bare si fra hvis vi andre kan være med og hjelpe til på et eller annet vis. Så enkelt, si fra.